Da ønsker vi alle sammen hjertelig velkommen til tredje rundekamp i Norgescupen, Alta IF mot Hønefoss i Finnmarkshall. Snart kommer også bildene på plass, men vi tar litt lyd først. Jeg har fått med meg Tor-Erik Nome, spillerutvikler i Alta IF. Hvilke muligheter synes du dere har mot tippeliga-laget Hønefoss? Ja, vi føler at vi har gode muligheter. Hønefoss er selvsagt store favoritter, men hjemme i Finnmarkshall, vi har gode, vi har vunnet alle kampene i år, og list, mentalstyrke, låg under, kommer tilbake. Og Hønefoss mangler noen sentrale spillere, men jeg stiller med 11 mann, men vi mener vi har gode muligheter. Hva guttene får beskjed om i garderoben nu? For nå går de inn i garderoben og gjør seg klar. Ja, guttene får beskjed om å by på seg selv, ha det artig på banen, viktig offensivt, tørre å ha ballen til laget, og så passningskvaliteten, spesielt på det første og andre passningen etter vi vinner banen. Og så er det naturlig at vi møter et godt motstander, at den kommer til å ha ballen mer enn motstanderen hadde når vi møtte lag i andre divisjon. Dere møter et lag så godt som dere ikke har møtt i 2013. Dere har 7 seier av 7 mulige serien, dere har 2 cupkamper som dere har vunnet. Men nå begynner det å bli alvorlig. Ja. Ja, kommer vi til... Vi visste nu siste runde Repik visste nu på spillemøtet var når vi slo Ranheim borte i 2011 i tredje runde og jubel etterpå i garderoben. Så var det han siste han visste, og vi har gode cup-tradisjoner og vi vil gjerne lykkes i dag også. Strålende, Tor-Erik. Da sier vi det at vi får vente og se hva som skjer, og så skal vi ta inn min høyre hånd for dagen. Det er Øystein Escheholm, og hvis vi får Escheholm hit inn, så skal vi ta og høre hva han sier også til det her. I alle fall så holder vi nu på å rigge opp kamera. Vi var nødt til å skifte kameraposisjon her. Derfor så ser dere ikke bildene både på Hønefoss og ellers. Så, men nu får vi også Svein Lafton inn. Det er altså pappan til Frode Lafton som har sluttet nu i Hønefoss. Du er lagleder for Hønefoss. Hva tenker dere om å komme til Alta og spille tredje runde i cupen? Først var det veldig flott vær i Alta. Mye finere enn sørpå nu. Det er helt sikkert. Nei, det er klart det blir en tøff kamp for... Alta har jo ikke tatt på de 9 siste, så det er klart det blir en tøff kamp for HBK. Mm. Hva sier Leif Gunnar Smedu til guttene inne i garderoben nu, for de har gått inn dem også? Det er jo å gjøre å få tenning. Vi har 0-4 i baken fra Molde, og det er klart de fleste av de som er her i dag, de har lyst til å revansjere det tapet for Molde, helt klart. Dere fikk det skikkelig surt der, for Molde de har altså ikke vunnet en tippeliga-kamp i 2017 før dere reiste til Gjelsten og Røkke. Jo, de hadde slått Ålesund 5-1, så, ja, så de hadde vinnet før, men det er klart den dagen gikk alt på tverke. Så vi satser alt på å gå videre i cupen i dag. Magefølelsen din, Svein, i forhold til det som skal skje her i Finnmarkshallen i dag? Jeg er født optimist, og er alltid optimist, så... Så vi regner med at vi vinner, men det er ikke bestående rett. Nei. Men vi satser på å vinne og få fjerde runde og få det hjemme. Dere mangler 3 mann i dag, uten den faste oppstillingen deres. Blant annet så mangler dere Rikku Riski, som fikk en leddbåndsskade. Jeg fikk vel beskjed i dag om at det var en meniskskade, eller var det? Ja, det er ikke så alvorlig som det de første antok i hvert fall. Nei. Men som jeg pleier å si, vi stiller fullt lag. Det sa akkurat Alta sin lagleder også her. Dere er 11 mann. Ja da. Skuffa i dag hvis det går på tverke. Ja, det er det alltid noen tar på fotballkamper. I hvert fall mot et annet divisjonslag. Ja, men verden går videre. Det gjør det. Ja. Kan du si det? Sveiden Lafton, Frode, han er slutt. Han la opp plutselig. Ja, han fikk seg en skade mot Strømskose. Ikke, det var ikke på grunn av den la opp, men da begynte vel de andre smertene å komme. Da fant han ut at da var det best å gi seg, for det kommer noen år etter dette også, men skal gå på veien sitt. Mister Hønefoss, Frode Lafton, er du sår over at han har lagt opp? Nei, det er ikke det, klart. Det er merket han har vært med i 20 år og spilt 523 kamper, så... Men nei, sånn er livet. Ja. Alt har en slutt. Alt har en slutt på det der, og han har vært god mot Alta gang på gang på gang, og så regner med at Lars han ute i familien en eller annen plass, eller? Ja, han trener Jevnaker i 3. divisjon. Ok, så han er der. Han var toppskårer i sin tid, og han er også borte derifra til Hønefoss-lag. Det er helt korrekt. Strålende, vi sier takk til deg, Svein Lafton, så håper vi det går bra med dere. Takk skal du ha. Vi taper lite i dag. Nei, vi håper ikke det. Takk skal du ha. Takk skal du ha. Da skal vi få inn Øystein Escheholm, min høyre hånd for dagen, og Øystein, det er like før kampen skal starte nå, og lagene er i garderoben, og du har spilt på det her laget, Alta-laget, gang på gang på gang på gang, og du har spilt mot Hønefoss mange ganger. Har du skåret mot Hønefoss, Nassen? Ikke det, nei. Vi har, jeg husker, i 2003, da vi debuterte i den nuværende Adecco-ligaen, så møtte vi Hønefoss hjemme i første seriekamp. Tapte 1-0, det var en straffe av Kenneth Okken i det 87. minutt, tror jeg. Spilte vi uavgjort borte, faktisk, da, men Hønefoss, det det var i hvert fall et solid lag, et lag som Alta historisk sett har ekstremt dårlig tak på.
De har slått de aller fleste lagene i Adecco-ligaen, men Hønefoss er et av de lagene Alta ikke har klart å slå. Så det blir spennende å se. Lagene er fortsatt ikke kommet på banen. Vi lader opp her, men man må vel ærlighetens navn si at Hønefoss, de har gjort det bra i tippeligaen. De tappte riktig nok 4-0 for Molde siste serierunde for helga. Det ett bra lag. Ja, de har ju klart att stabilisera sig. De rycker ner det första året och så rycker de upp igen och har klart att vara ett år. Det är viktigt för då kan du bygga lite vidare på det du har fått till och det men klart Hønefoss är svekka sån, hvis du ser i forhold till spillermateriell i till den här kampen och Alexander Groven som var tatt ut i U21 EM bland annat på bekostning av Marcus Henriksen är skadad, som Rico Risk är skadad och Heine Mora förstod hade rest hem, han vill inte spela på Hønefoss längre så har han ikke kommet inn. Det Steve Clark i mål. De har Arnor Svein Adelsteinsson, Alexander Soli, Christian Ørn Sigurdsson, Kevin Larsen, vi kjenner han litt fra tidligere Lyn og ikke minst Tromsø idrettslag. De har Erik Midtgarden. Jeg lurer på om ikke han en Mjøndal, tidligere Mjøndalsspiller han. Ja, eller Midtgarden. Stabak. Ja, det et eller annet kjent man, jeg husker ikke eksakt. I tillegg så har de ja, de har altså Mikkel Vendelbo, de har Helge Haugen til Brann Tromsø regner med. Ja. Det ikke mange som heter Helge Haugen, så vi tipper at han kommer derfra. Mats Kaland, de har Paul Erik Ulvestad og Kevin Bugré som siste på. I tillegg så har de på banken en del, de har Alexander Mathisen, Lars Sutterud, Kenneth Divita Jensen, Sigurd Svensson, Ole Petter Berge trener der. Det Leif Gunnar Smerud. Du kan ta Alta sin lagoppstilling. Ja, still med Lukas Jarosinski i mål, Martin Nordby som en av backene. Han Mats Frede Hansen og Andreas Markussen er stopper da. Jørgen Rikardsen spiller som vanlig venstreback. På midten så har vi han Håvard Nome, Christian Reginiussen, Martin Mathisen, Svein Ove Thomassen og Magnus Nikolaisen, og så det Sega da på topp. Vi skal få stilt inn litt lyd, Øystein, du som ekspert på ekko, det ekko på den her får vi beskjed om. Så hvis vi prøver å få det til, så skal vi klare det. Vi er i hvert fall klar til kampen, og så kommer vi tilbake om noen få strakser her fra Finnmarkshall. Når det gjelder det her Alta-laget, Øystein, 7 kamper i serien, 7 seier. 2 kamper i køppen, 2 seier. Det forteller meg ganske mye om at de har vært bra i år, men hvor bra de i forhold til det de møter i dag? Ja, det vanskelig å si. Husk på at ene køppserien kom borte mot strømmen. Det det kanskje det sterkeste resultatet man har i år. Men man får målt seg nå, sånn som Hønefoss fremstår i dag med at de mangler de spillere de... Jag gör nu så är det alltså det är ju lag de bästa Adecco-ligalagen vi mötte i fjol här i och de fem föregående åren det jag vill tippa att det ligger på det samma. Så men det är vanskligt. Det är klart Alta har en chans mot det laget. Det är inte tvil om, men det Hønefoss som sagt det är ett solid lag så det kan också bicka andra vägen. Vi ser nu att lagen kommer ut på banan, Alta i sina normala blå shorts och gulblå drakter. Hønefoss i sina kvita drakter och med grönt på och svarta shorts och kvita strumpor. Alta har i hvert fall gjort ett spillebytte som jag vet om nu från sist kamp. Det var att Håvard Lohme var ute på grund av gula kort i den kampen där och han är inne nu för start igen och jag ser att det är väl Alexander Solberg då sannolikt som har gått ut i förhåll till den kampen. Alltså Dag Andreas är också en spelare så det Alta stille idag med det absolut bästa laget som Alta kan ställa med. Det är ja, alla man är frisk och varit heldig med skada och så för Alta sin del så ser det så bra ut som det kan göra. Lagan är färdig och hilsa på varandra. Alta ser ut som de ska spela från vänster mot höger och Hønefoss då andra väg. Vi har lite för lite folk i hallen här, Øystein. Vi hade hoppat att det skulle komma en 800-900 kanske bort emot 1000, men här är det i vart fall inte mer än en 400 kanske. Ja, klart det är 20 varmegrader och det är inte blivit juni än och det spelar in här uppe. Det är inte så vanligt. Nu är det ju ja, tippen en 5-600 vill jag säga.
Så det, det litt skuffende, men vi skal ikke konsentrere oss om det. Det, det jeg spent på alt I dag, det defensivt. Offensivt så jeg trygg på at man kan skape sjanser. Det, det, det defensivt om man klarer å stå imot for det. Ny stoppekonstellasjon og ny back I, som ikke har spilt høyere nivå enn en Andersson før, så så det, det litt blir spennende så å se. Og så det klart at alt har kommet med spillere som har spilt I tredje divisjon, altså Mats Frede Hansen som kom fra Bosekopp I, etter fjordsesongen, han spilte I fjor I tredje divisjon, tok steget til andre divisjon, og nå blir det en svært, svært bra midtstopper. Ja, da han har kapasitet til å bli en tippeliga stopper, spør du meg. Han hadde en rivende utfordring. Alt har samlet seg rett ned for våres publikumsmikrofoner, og... gjør seg nå klar til å spille denne kampen. En kamp som betyr for Alta mellom 100 og 150 000 kroner hvis de skulle gå videre. Hvis de skulle gå videre til fjerde runde. Og det klart at for mange her ute på her så det en ganske stor opplevelse å få spille mot Hønefoss. Sånn som jeg sa Mats Frede Hansen, sikkert Andreas Markusen, vi har Jørgen Rikardsen ny fra han fra Kristiansand, har spilt I Fyllingen I Bergen. Og Svein-Ove Thomasen, det klart, for han også som har vært så god I enkelkamper, det en stor opplevelse å få møte de beste I Norge. Men klart på at det åtte av dem som starter for Alta nå har spilt på Adeccoliga I over flere år, så det å møte Hønefoss også, så det litt sånn, ja. Alta starter med barn fra... rolig! Kom igång! Låt alle kjøre på barn! Får den tilbake I eget forsvar. Alta vil nok... prøve, de diskuterte litt før kampen skal de presse høyt I starten og prøve å sjokke Hønefoss eller hva skal de gjøre det var sånn de tenkte, og jeg vet ikke hva, hva de bestemte seg for Nei, og det, jeg ser det på Hønefoss, de presser cirka på sirkelen av midtbanen og moderat, men la kampen sette seg litt så får vi se litt hvordan det ser ut Vi ser at Christian Reginius gjør en fin jobb der, og så det allerede en situasjon som skal se om det blir gul kort det gjør det ikke om du tok han som var dommer I dag. Det Trygve Kjensli, det han som dommer. Trygve Kjensli dommer, det ser vi her nu. Ja. Men han som gjorde at det ble omkamp med Alta Nybergsund, hvis jeg ikke husker feil. Ja, I den der 3-3-kampen. Han satte I gang spillet, mens Alta var på 16 meter til motstanderen og jublet, så satte han I gang spillet. Så skåret dem, og Alta anket den kampen der og fikk omkamp. Håvard Nome, frispark fra 30 meter, slår inn I feltet der, oppe mot Sega, Sega hedder, og en nydelig hedding, og Sega, han gjør det, han skårer allerede I det andre spilleminutt, kongen av alle I lufta, Sega 1-0 til alt. Så var han helt outstanding, og viktig for laget, holde høy Adeccoliga-klasse, spør de meg, så der synes jeg Markus kan slippe barnen litt bedre kommunikasjon, så kunne han sluppe barnen inn til keeperen og sluppe den situasjonen som ble der. Ser Alta kommer opp på venstre sida. Mathisen kan slå den videre, men det blir innkast for Alta. Tilbake til Svein-Ove Thomasen. Se om Svein Tove får sine tekniske briljanser. Det får han frem til Christian Reginiusen til Sega. Tilbake til Christian, men Christian får ikke ta det imot på en skikkelig måte. Og Hønefoss bryt, men Alta stresser Hønefoss, Øystein. Ja, det gode gjenvinninger, og lar ikke Hønefoss sette I gang, så det Alta som har åpnet klart best denne kampen. Nikolaisen til Nordby. Nordby kan bruke farta på siden. Det kan også Nikolaisen. Får vi slått inn foran mål der det gjør man. Og så blir det hedda ut fra Christian Ørn Sigurdsson. Og Håvard Nome prøver å skyte. Så skytes det igjen. Alta virkelig på høgge her, Øystein. De har oppnått overraskende fiffen, synes jeg. Ja, de har tatt kontroll I denne kampen. Og det Hønefoss som spilt bak. Markussen som kom fram mjølene foran sesongen, han slår opp over, men det blir litt for høyt, og Alta får ikke tak I boll, så vi nå bare slipper den over, og det blir innkast for Hønefoss. Hønefoss som har en del kjente navn, Øystein, på laget, vi ser Christian Ørn Sigurdsson, tidligere Brann, han har jo gått, tatt overgang for noen år siden til Hønefoss, jo en bra spiller. Ja, da, det en god spiller, han har vært en bauta for Hønefoss, og det var litt overraskende for meg at han gikk fra Brann, men han har blitt der, og en viktig spiller, spesielt etter Frode Lofton, som har vært mister Hønefoss I mange år, har lagt opp, så... Vi ser han en viktig spiller. Martin Mathisen stresser venstrebacken til Hønefoss, og... Det blir innkast til Hønefoss midt inn på Altas innbane eller til venstre, rett foran supporterklubben til Alta IF. Vi ser også trener Rune Repvik, han går langs linja. Han nok fornøyd med starten på denne kampen. Det handler om, ja, de snakker om en 100-150 000 hvis man går videre til fjerde runde. Ekstra I klubbkassa, en slunken sånn klubbkasse.
Ja, da, det hadde kommet godt med. Du skal huske på det, for to år siden så var Alta i kvartfinalen i køppen. Det, man glemmer fort, og det ga noen ekstra kroner, og dem trenger man. Da tappte Alta 1-0 mot Start i Kristiansand. Jesper Mathisen skudd fra 32 meter, et utrolig frispark som senket Alta den gangen. Svein Ove Thomassen får tak i ballen, slår den til Nome til Sega, så kommer man nå på venstre sida. Alta slår fin passning over, så kan Alta med Mathisen slå til høyre, der kommer Nordby på løp over. Kommer Nome til å, så går Alta på løp inn i feltet, men det der blir litt for tett, for å si det sånn. Ja, altså enten skal man, mener han skal gå på et legg der av Martin Nordby, så skal han bruke den vanvittige farten han har, så det blir en sånn mellomløsning det der som, ja, den blir lett å lese for en bra stopper som Ørn Sigurdsson. Hønefoss spiller seg opp på Alta sin banehalvdel. Alta har to mann i press, ikke et veldig tett press, men to mann. Så ser vi det at de sliter litt med underlaget her i halen. Så kommer det, for det Hønefoss en sjanse, men Mats Frede Hansen slår den bare inn på Hønefoss sin banehalvdel. Ja, altså underlaget i Finnmarkshallen er dårlig. Det har ligget her nå i snart i 10 år, og det blir nok... Så det är hens på Hønefoss-spillet. Det är dåligt däcke, det är tört och ballen stumpar och det får liten flyt i passningsspillet, men det är likt för bägge lagen. Så husker du Molde var för i 2009, du så vanligtvis gode ballspillare som Magne Oseth och Hestad, de slet rätt slett med att slå insidepassen till varandra. Så den gången sa Magne Oseth att det var det dåligaste kunstgräsdäcke han har spelat på. Han slet våldsamt och var en, selv om dem vant 1-0 til slutt, og Berge Kjølsvik skåret, så hadde Alta de største sjansene. Alta kommer ned på høyre sida, Nikolaisen toppskårer inn i feltet, så får Hønefoss smekka den utover mot midtstreken, men Alta har en gjenvinning på gang. Litt unøyaktig fra Nome, og Hønefoss kommer opp der, så går ja, det blir et frispark. Det er spiller nummer 9 som ligger nede, Mats Kalland. Og det er Mats Frede Hansen som går opp i duell uten å... Han tar blikket vekk fra hvor han gjør det, og så blir det en sånn skall-situasjon. Ja, det er soleklart frispark. Jeg trodde han skulle gå på ballen og vinne duell, men han slipper syn av ballen, og så treffer han spilleren i nakken, og det er ikke noen pen situasjon der. Det kunne faktisk, mener jeg, vært gitt gul kort der. Kalan som blir liggende nede, men han er oppe på beina igjen og klar til ny innsats. Det står altså 1-0 til Alta. Vi har spilt i 7.45 der, og skåringen kom akkurat da minuttet var passert ved Sega. Erik Midtgaard slås inn i feltet mot bakstolpen, så heddes det innover mot Bugre. Bugre går opp, men han taper i lufta for Markussen. Skal vi se om Hønefoss kommer seg inn i feltet. Der er Sega ned og rydde opp, og så kommer det et forsøk på skudd, men det bare blir hedda utover av Jørgen Rikards. Men nå har Hønefoss etter seg fast inn mot 16 meter. Slå på bakstolpen. Der kan Nordby med masse kamper i Adecco-ligaen bare roe ned og slå den utover og inn på banehalvdelen. Der står Christian Ørn Sigurdsson og setter i gang spillet igjen. Og så vet man jo det at Alta har jo en spiller sånn som Magnus Nikolaisen som kaptet som helst dukker opp og knaller inn en scoring. Det er nesten som med garanti at han skårer i hver eneste kamp. Så får han det, så må Hønefoss skåre flere for å komme av skyld. Ja, da, men det begynner å gjenne seg litt ut der. Det er ikke uventet heller. Så de gode lagene, sånn som Hønefoss tippelige lag, de lar seg ikke stresse. Altså. De får en dårlig start, det er greit. Men det er ikke noe av den kavekken du ser dem er rolig. De har tro på egne ferdigheter og begynner å sette sitt eget spill. Så den overtak Alta hadde, det er mer jevnt nå. Det var jo det det var snakk om før kampen, de første 3-4-5 minutterne. Hvordan skal man gå ut imot et lag som Hønefoss? Alta knaller til og skårer et mål, og så er det klart at da er Hønefoss har etter seg inn i kampen igjen, og det, vel, det må man forvente her. Ja da, når ballen var ikke ute, det kom en lang ball. Det er viktig for Alta om det ikke bare blir stående sånn som nå, at man står og blir stående og lemper den ballen, for det er ikke Alta noe god på. Så å få tak i ballen og tørre å spille. Vi ser at en midtstoppen, Alexander Soli. Kom fra Vålerenga, som jeg forstod.
fra forrige sesong, og det var matchvinner mot Vålerenga på Ullevål. Vi ser at de finner litt mer mellomrom i Alta sin midtbane nå, Hønefoss, og da kan de selvfølgelig gjøre en bra jobb. Men vi ser at Svein Ove Thomassen lurer vekk en spiller, og så slår Alta en flott pasning over til venstre. Martin Mathisen når han den, og Alta får innkast midt på banehalvdelen til Hønefoss, rett foran publikum. Et publikumsantall som ikke er spesielt høyt i dag til at det tipper liga lag her, men likevel såpass bra at det kan bli litt stemning utover i denne kampen her. Vi ser Svein Ove herje litt med tippeliga-spillere. Nok en fin sak der. Publikum vet å sette pris på det, og Alta får et nytt kast. Svein Ove som hadde vært fantastisk i bortekampen mot Gjøvik, der Alta vant 1-0 noen minutter før slutt. Selv om han brente straffe, så hadde han to skudd i stolpen og virkelig gjorde en mannsjobb der, som de sier. Han har jo kvaliteter som det så man i fjor også. Spesielt de kom nesten oftest til sin bruk mot de beste lagene. Han har en nærteknikk som er helt fantastisk, og det er klart alt er avhengig av han har dagen i dag for at man skal kunne vinne denne kampen. Så er det jo sånn at vi er jo klar over at Svein Ove har sin styrke offensivt, men jeg har sett tendenser i denne kampen hvor han jobber veldig hardt defensivt også for å ta løp hvor Hønefoss kommer på gjennombrudd i midten, så at han tar løpene hjemover. Det må Svein Ove gjøre, eller så kommer Alta i manko. Ja, det får Alta en overgang her. Så den på Nikolaisen til høyre. Bra av Nome. Nikolaisen kan føre nedover. Vi har altså tre mann inn i feltet, så slås det inn der, men litt unøyaktig. Og så er det Ørn Sigurdsson som slår inn i feltet, og så er det jo selvfølgelig keeper Steve Clark som tar den ballen lett ned. Sett i gang dårlig, synes jeg. Hvis jeg tar med denne innlegget først. Vi ser om Kristian Reginusen får ballen inn foran mål. Det gjør han der. Svein Ove Thomassen er god og skyter. Så skyter han rett i brøstet på en spiller. Og Sega er nesten på returen. Og så er det Bugré som får tak i ballen. Men han har den, ja da, han vinner den ifra Nome. Nome jobber likevel hardt defensivt. Mats Kaland slår den innover mot Bugré. Og så kommer de inn på innersiden. Og så er det offside helt korrekt. Linjemannen, han ser den. Vi ser den. Og det er nært der at Hønefoss trær seg gjennom. Men linjemannen er på høgge. Han tar offside. Ja, det er tilbake i situasjonen. Det er keeperen til Steve Clark som er en dårlig igangsetting. Dårlig mottak også. Han setter sin egen spiller i fare. Og Alta får en gjenvinning nå. Hønefoss prøver å gå fremover og blokkering av et skudd av Svein Ove. Svein Ove har skuddskraft i sommeren, så ser at Altas Håvard Nome står og får guttene til å ta litt tak i kampen igjen. Det gjør også Nordby, og så blir Reginiussen feid over enda av Mikkel Vendelbo på midten, og Alta får frispark. Artig å se Sega som har vært ute et helt år med skade etter at han var i Tromsø korsbåndet og to korsbåndet og har trent seg opp sakte men sikkert i vinter, og han blir bedre og bedre. Han er en juvel. Han har et potensial som er litt høyere enn det Alta klarer på sikt. Så det er en spiller som er glad vi har der. Han skrev under en ny kontrakt, til tross for at han hadde alle muligheter til å gå herifra. Så valgte han å velge Alta for å kjøre seg opp igjen etter ett års ute med skade. Det blir et frispark. Helge Haugen får det. 3-4-5 meter inn på Alta sin banehalvdel, så velger han å slå tilbake til Ørn Sigurdsson. Sigurdsson bare slår den over til høyre. Vi ser at Alta ligger veldig tett inn på sin egen banehalvdel. Skal vi se om Hønefoss kan få slått inn. Der er 2-3 mann inn i boksen. Slås det inn der, og så heddes det utover der. Og så er det Nome som avklarer, men det blir et dårlig skudd ifra Erik Midtgarden, som går langt, langt over. Nesten håpløst, men det er greit. Han har prøvd. Det er greit å få avsluttet de angrepene. Alta har jo sin forse på overgang, og det er klart at defensivt når Hønefoss har ballen, og de spiller etablert, så ønsker Alta å ligge kompakt og så vinne ballen, så kjører de overgangen og får i gang kantspilleren, og så det er nok ikke helt tilfeldig. Lukas Jaroszynski slår opp på, vi ser jo Sega er jo fantastisk i luftrommet, slår opp mot Mathisen inn i 16 meter, men Alta har bare en spiller der. Kommer man seg etter, det gjør man ikke, og i stedet for så blir det slått opp på Kalan. Han slår tilbake og får støtt ifra Vendelbo, og så må de slå helt tilbake til egen høyre back.
Alltså Magnus Nikolajsen var och snackade med Rune Repvik här för ett minut sedan och ville veta nöjaktigt lite med hur han skulle löpa för att han var inte förnöjd med bevägelsen föran mål. Så vi får se om det hjälper. Hønefoss slår en hopplös ball. Det är Erik Midtgaard som prövar. Han prövar och nå spelar nummer 22 Arnor Svein Adelsteinsson som är vänsterback som kommer på ett löp men den går allt för långt till inkast för allt. Vi ser att Norby får press på sig. Som är lite av problemet, han brukar sega där i uppspelsfasen upp och han är och hedde ned och så når han inte att komma sig in för mål. Det är han som är den klart bästa hodespelaren till Alta. Vi ser att Hønefoss kommer med upp nu. Men Håvard Nome får bara en vidare till, ja, han mister den igen. Hønefoss kan starta på Jun på nytt. Vi ser att Alta har sänkat laget in på egen banaldel, även om Sega akkurat nu gled över mittstreken. Men det är klart det är trångt för Hønefoss att spela upp där. Ja, det är inte enkelt. Men du ser den stressiga, de är roliga. De har inte någon panisk över det. Det är en fin kamp till nu, syns jag. Minner man lite grann om, också om kampen för då vi alltid hade Molde här, då Molde vart 1-0 för en del år sedan. Vi ska se Burgre och kommer in på Alta sin 60 meter, så kommer det skudd från håll, men Lukas Jaroszynski har inget problem, men han går bara ner och håller den. Skuddförsöket från Mikkel Wendelbo. Lukas som stod över en kamp för på grund av 3 gula kort, efter 5 kamper så hade han allerede fått 3 gula kort, men nu är han på rätt väg. Alta kommer in i målgården. Lite folk där. Det är kun Nikolajsen som är där, men ja, den får ju avklart, men Alta får tak i den, ja. Jörgen Rickardsen som för övrigt måste stå över förstkommande måndag mot Strömskotse 2 här i Finnmarkshallen på grund av gula kort. Ja, det är faktiskt 2 försvarsspelare som har stått över. Det är både, ja, det är Markusen och Jörgen Rickardsen, du ser. Ja. Både Markus och Rickard som måste stå över, men det är väl inte det värsta. Alta har folk som man kan putta bak i eget försvar, så det går nog bra. Ja, förlöpig så ser det bra ut. Det sitter en sulten gäng där på. Men det är klart, mycket gula kort. Det samlar sig upp och det är en lång höstsäsong, så det är inte gunstigt. Hønefoss har tagit lite mer över nu, Øystein, i spillet vill jag säga. De har ballen lite grann mer nu. Ja, de har det. Alta presser på mittbanan. Och det är klart, de har ballen med, men de sliter med att tränga igen förlöpig. Slår dem långt upp mot Bugre. Bugre nog en gång i offside och linjeman har skedde och domen ser det nu och så skjut nummer 9 länge efter att flöjta god Mats Kalan och ja, han får knocka till snabbt, men grejt, det där må självklart kunna tålas. Ja, visst, det där är det värsta som sker i en kamp, så ska vi tåla det, så det är grejt. Vi har spelat i snart 18 minuter. Alta leder alltså 1-0. Skåringen kom redan efter 1 minut och knappe 3, 4, 5 sekunder vid Sega. Lukas Jaroszynski, det är ju någon som säger det att man fryktar egentligen att man ska miste både Lukas och Sega och Christian Reginiusen och inte minst Jörgen Rickardsen efter ferien. Men nu är det ju självklart länge till det då. Vi ska bara ta med det här angreppet för vi pratar vidare om det. Det är Nikolajsen som slår in i fältet och där är Christian Ørn Sigurdsson rätt placerat och får bara få den ut därifrån. Ser vi det att det är dribbling i eget försvar där bak i. Så det är en fin ball upp på höger sida. Hønefoss kommer med 3 spelare. Alta är 5. Alta jobbar gott tillbaka. Man får press på ballföret där. Så slås det in på tvärs. Och där kommer Mats Frede och bara bejner den ut. Samma med Håvard Nome. Det här med att mista spelare, det kan ju ske. Ja, men det är en del av gamet. Vi spår för i fjol så mistade man 10 spelare. Och Alta har varit igenom en ekonomiskt tuff period där, alltså där man måtte sedd mer in i eget fylke. Och det är många som har slått till. Och det är... Man vill miste de, sånt som Sega och Jaroszynski. På sikt så vill man före sin miste dem. Men det har nog fylla på med sultna unga gutta och låta dem utveckla sig. Så, och det har Alta varit flink på i många år nu. Ja. Så det... Sega har kontrakt ut den här säsongen här, men är ju frida till sommaren. Och Alta har för så vitt behov. De har sagt det officiellt att de har behov för att sälja 1 eller 2 spelare, visst det är möjligt. Sega är idag ett av objekten som kan säljas. Han är god nog till att bli säljt. Ja, da, han är god nog att spela på ett högre nivå. Så, men så länge jag är här och presterar för Alta så ska jag vara förnöjd med det. Det gror gott, sånt som hämtade Mats Frede Hansen från 3. division. Sven Ove kom från 3. division och
det är inget, det, man ser inte på dem att de kommer därifrån tredje division för sig sånt så. Alta har fått inkast, kastet till Sega, nästan i kroken föran pölsekroken. Och Sega han finte väck en man och så blir han fält och så får vi kanske ett gult kort och det gör vi där. Vi får alltså ett gult kort och det är ju Sega som gör hela jobben akkurat där och vi ska se att det vart om vi får se ryggen till han som får gult kort. Där också Sega in föran box. Jag vill ha Sega in föran box. Han är den största trusseln speciellt på inlägg för han, han gör en god jobb där ute men jag vill gärna se den oftare in i runt straffefältet och fått lagt in där och den testa sig i luften mot i stopparen. Kevin Larsen fick det gula kortet för att ha fällt Sega ute vid sidlinjen. Alta har 6-7 man in i fältet. Det är Håvard Nome som ska slå frispark. Jag minns om att Alta leder 1-0. Där kommer frisparken in i fältet och så blir det Arva. Steve Clark kan få verkligen töjd sig på skotuppan där. För det blir hårt och det blir hårt slått för mål. Och han må jobba för att få tak i den ballen där. Ja, man, det är för högt slått. Alltså, du måste slå ett, en blandning mellan skudd och inlägg där som går innanför. Och så inte så högt som det där. För det, det där är keepermat på det här nivået. Så lite för högt slått. Vi har passerat 21 minuter av den här första omgången. 1-0 till Alta. Hönefoss har ball. Vi hör att Hula, Altas hjälpetränare, ger klar besked till Sega hur man ska pressa. Och Hönefoss kommer ner på höjdesidan mot Rickardsen. Ska vi se om den får slå den in föran kassa. Så slår den in föran kassa. Den slås så dålig att den går till utspel från Lukas Jarosinski. Jörgen Rickardsen som har... ja, han kom för att gå på skola här i Alta och han har kontrakt fram till sommaren. Då ska han flytta till Oslo. Men jag vet ifrån sportsledare Øyvind Pedersen sa till mig i ett intervju nyligen att han prövar att snacka med, kanske får man han till att spela för Alta också i höst, även om han bor i Oslo. Han har väl kontrakt ut året med men han ska börja på skola i Oslo. Så. Men det har varit en väldigt fin tillväxt. Han, han levererar jämnt över goda kamper till till att ha en väldigt bra fysik, fart och styrka. Så... har varit en väldigt god spelare för Alta. Det är han som tar inkastet nere på vänster sida. Vänsterbacken kastar till Håvard Nome kort. Rickardsen slår upp emot bakrum mot Sega. Och ska vi se om Sega stjäl den. Han får den långt föran sig. Det går till utspel från Steve Clark. Clark väl och slå kort. Martin Mathisen satt press mot Christian Örnstigursson. Vi står alltid press och höjt nu. Ja, da, vi ser ju det att Hönefoss har självklart massa rutin i laget. Kevin Larsen bara väl och slå den bakover. Larsen som har spilt massa kamper på det här nivået. Så bland annat Tromsø. Kommer det sig inte från Lyn av istället. Det, det tar det på husken. Så ja, det kan det, den husken är inte dålig. Han har varit lyngutt tidigare. Då Lyn var uppe i högre divisionen än akkurat nu. Alta som för övrigt slog Lyn för 14 dagar sedan i andra division och ja, vi ser att om en dömer så träcker han tillbaka. Känsli som har dömt massa kamper på det här nivået. Han träcker ballen tillbaka nästan till mittstreken och det är Hönefoss som får ball. Kan ta några resultat då? Gör det. Bodø/Glimt leder 1-0 över Elverum. Rosenborg leder 2-0 borta mot Levanger. Asker mot Vålerenga är en, ska vi ta situationen här först. Ser det att Rickardsen är i kroppen på spel nummer 7. Alta får tak i den. Christian Reginiusen, yngre bror av Tore och Mats. Sega han har fortsatt lekestue där borte med Hönefoss sin mittstopper. Ja, fortsätter Asker mot Vålerenga, där är 0-0. Brandleder 1-0 mot Mjøndalen. Hødmolde, lokaluppgör på Vestlandet, det står 0-0. Kvikkhalden Lillestrøm 0-0. Odd Sandefjord 1-0. Alta Hønefoss 1-0. Det trenger kanskje ikke å nevne, men Sogndal Ull Kisa 0-1. Tromsø Follo 1-0. Vard Haugesund FK Haugesund 0-1. Viking Bryne 0-1 til Bryne. Litt overraskende. Og Ranheim Ålesund 1-1. Ranheim som er formlag i Adeccoligaen. Ja, med blant annet Mats Reginiussen på laget. Kunne ha spilt i Alta. Velte å gå til Tromsø sin tid. Fra Tromsø til Ranheim. Og der skårer han seiersmålet sist da Ranheim vant. Vi ser att Alta har fått corner från vänster. Det är Svein Ove Thomasen som klart över lyfter den via en Hønefoss-spelare utöver dödlinjen och nu är det alltså corner från Håvard Nome. Håvard Nome som kan slå en god dödboll.
Där kommer den in i fältet förbi allesammen och så går Sega upp. Men en Hønefoss spelare på forskudd och heter den bakover till Norby. Norby har ballen till Sjåst in i fältet och så kommer Steve Clark ut med Christian Reginius mot sig. Och det är självklart 1,72 långa Christian Reginius har inte möjlighet mot Steve Clark. Steve Clark som jag syns har utvecklat sig bra. Jag såg han första gången var i tippeligan då han konkurrerat med Thomas Solvall och då var jag lite skeptisk till honom. Men jag syns han hade en bra utveckling. Thomas Solvall som stod i mål för Hønefoss i den tiden Alta IF var i Adeccoligan och spelade mot Hønefoss för dem rycka upp. Ja, jag husker faktiskt 2003 var det Frode Groda som stod i mål den sista säsongen hans på som aktiv spelare. Rickardsen lurer vekk en lite tillbaka till Reginius, ursäkta att avbryta. Jag var bara är för en stund sedan. Han har drömt att han skulle spela på samma lag. Jag ska säga ta med den situationen. Kommer Hønefoss in i fältet, men Alta har fått en svärt god mittstopper i Markusen från Narvik. Han heter Nils Olav Markusen. Han har spelat i Tippeligaen. Han heter Andreas Markusen. Han spelar i Alta nu. Alta har ballen över till höger. Norby. Norby kommer till att slå den till Nikolajsen. Nikolajsen tar den och slår den in i fältet. Där står nog en gång den godaste Ørn Sigurdsson och bara plockar det iväg. Vi ser Ørn Sigurdsson har väldigt som placeringsevne. Så där må Nikolajsen göra något med inläggen. Ja, det är inte tillfälligt att allt han är på hans fot. Alltså. Det handlar om han är erfaren spelare, en god stopper. Så han skönner hur det kastrum som ska däckas ut. Så här kommer Hønefoss på en övergång och det är farligt. Ja, och det är Mikkel Wendelbo som förde uppover. Så skjuter han. Heldigvis för den går i muren till Alta och Alta får avklart. Sven-Ove Thomasen har på sig en spelare eller två där och mister ballen och det är Hønefoss som vinner den tillbaka. Den spelar fin trekant in på mitten till Bugre. Får han snupsa och så skjuter han och han skjuter över. Det är det bästa försöket till nu för att säga det mildt. Ja, verkar kvick Bugre. Han har kvicka vändningar och ja, skytt hurtigt så spännande så följer han. Klart att de har andra spelare ute så är det andra som får vissa fram. Riku Riski har ju varit en hit för Hønefoss tror han kom. Heine Mora har ju också varit en bra spelare samman med Alexander Groven så Hønefoss är sväckad självklart. Så många spelare ute och det laget där det är klart det märkes. Men likaväl det är ju tippeliga lag som man regnar med att sånt som Svein Lafton sa för kampen. De har 11 man. De ställer inte med 10 eller 8 9 man. Nej, men det är klart det är ju fotboll är ju sånt det är skada och suspensioner så ska vi se om Mats Fred är rutinert nog. Det är han Sørvaranger gutten. Bara till att följa barn. Arnor Svein Adalstensson. Han prövar att komma efter. Men Mats Fred, han bara skärmer den till utspel framåt. Vi passerar nu 28 minuter. Vad tid som helst. Det står alltså 1-0 till Alta. I den här tredje rundekampen i Norges mästerskap. Alta slår in på banhalvdelen till Hønefoss. Christian Reginiussen går i duell. Nu med vinden andra ballen där. Andreas Markussen väljer att slå den tillbaka. Slår upp flott och även om Hønefoss vinner nummer två så är det Alta IF som kommer in på mitten. Svein-Ove Thomasen får vi se ett skudd. Det gör vi inte. Han kan spela den över till vänster. Så skjuter han där! Och skjuter han! Och Steve Clark måste räcka sig för att slå den till corner. Den går in för stolpen. Visst inte Steve Clark gör en feberräddning där. Svein-Ove Thomasen som hade två skudd i stolpen mot Gjøvik. Och en straffräddning till deras keeper. Han har ett fantastiskt skudd och du undervärderar han lite när du ser den. Du ser ut som han ska ta ner tempo och så har han goda finte och en tungt skudd. Så det där leder han inover där och han skyter. Det tror jag inte ska göra så många gånger till. Det är närt 2-0 där. Ja men klart så samtidigt är Stig klar på ballen. Han är bak ballen så Håvard Nomet ska ta corner från höjde. Där kommer den in i fältet mot bakstolpen och så går dem upp från Hønefoss och head utöver. Sven-Ove Thomasen. Bissen har 16 meter så skjuter han in och den duper foran keepern men Steve Clark bara tar likaväl ned i grepp. Och jag ser Sega, han ger besked om att den där ballen må komma i luften så han kan gå på den. Ja det är klart, det där vi har styrken, speciellt med Sega då. Så jag kommer Hønefoss och sen han klarar att etablera en angreppsspel. Hønefoss som har haft stora problem med att skapa någon chans. Där kommer de ner mot Alta sin 25 meter från Alta sitt mål.
så valde de å slå tilbake til Jørn Sigurdsson som slår den til høyre. Alt har lagt seg lavt når de... Ja, vi ser det. Alt har lagt seg lavt når de ikke har ballen. De jobber godt defensivt, og så slår Hønefoss feilpassning, sånn som nu. Ja, de er... Det virker som de bestemte seg for å legge seg lavt og så kjøre litt overgang. Og, Hønefoss har til nå ikke funnet ut av det. Men vi vet at det kommer en crosspassning. Det til Nikolaisen. Nikolaisen utfordrer, så går han inn, så skyter Nikolaisen! Han skyter rett på keeper. Uten tvil Alta som har det som lille som av sjanser, og nok et dårlig utspill fra Steve Clark til Nordby. Nordby til Nikolaisen, nei, men Nikolaisen får den ikke. Det gjør i stedet for Mats Kalan, som slår den til Sigurdsson, og Hønefoss kan starte på han igjen fra egen banaldel. Men man vet at lag fra høy nivå, de trenger færre sjanser og mindre sjanser for å score, så det sitter med en sånn uggen følelse at det kan smelle hva som helst. Den uggende følelsen tror jeg du skal... jeg tror også at den er liksom små uggen, fordi at Hønefoss er et tippeliga lag. Det plutselig, de får en sjanse, så kan de sitte der. Ser vi Svein Ove går og takle. Helge Haugen må slå en defensiv passning. Hønefoss må trekke tilbake. De er stressa. Svein Ove passer bra. Det gjør også Segan nå. Ser vi det at de kommer på venstre snikende, slår dem inn fra siden, og så går Mats Fred opp i lufta, og så er det offside i tillegg. Og Alta får dødballs frispark fra egen 16 meter. Ja, det er bra der. Det faller man av når passningen kommer, og header den ut, og det er offside i tillegg, så får roa ned litt, roa det litt ned. Vi har passert til 31,5 minutt. Alta spiller han ut og drikker på siden. Litt tilbake til en situasjon som var med Magnus Nikolaisen nu, skuddet der, så virker som han blir overrasket når spillet går på fint. Hadde han forstått det med det samme, skulle han ha gått 10-15 meter til fra skutt. Vi ser at forsvaret i Hønefoss, de slipper ballen inn til Clark der, og Alta spiller han presser ikke noe spesielt hardt i det angrepet, og Hønefoss får starta bakfra igjen. Se litt sånn... De er litt smårystet, Hønefoss, ser det ut som. Jeg tror ikke de er overrasket. Det er, som sagt, ikke mer enn et par år siden jeg var oppe og spilte seriekamp. Og det, alt er ikke så mye dårlig da. Jeg tror ikke Hønefoss er så fryktelig mye bedre da. Og det var en jevn kamp. Så jeg ryster og ryster. De sliter litt med dem. For Alta ligger, fikk jo en start. Ikke? De må ta det med betraktning. Man skårer på det første angrepet som i kampen. Og da får Alta litt tru mens og trekker seg litt tilbake. Og da er det en liten bane der. Og det er ikke bare å stå og spille noen ut sånn som det er nå. Vi ser de har kvaliteter, både passningsferdighet og bevegelse. Så. Slås inn i feltet, klarer vi å få ut den der ute, gjør man. Kan Svein Ove Thomassen få tak i ballen, og så blir det en liten hoftesving mot Thomassen, og det blir et frispark midt på Alta sin egen banaldel. Du sier det her med størrelsen på banen. Det er klart de er vant med en kunstgressbane der nede, utendørsbane, hvor det er mye mer plass enn det inne i Finnmarkshallen her. Ja, den er en 5-10 meter for kort, og så noen meter for smal også. Det er helt i grenseland, synes jeg. Og det er det ene. Vi snakker om dekket var dårlig, men det som gjør at det er ekstremt, at inndørs så får du ikke lov å vanne, og det lille fukta som blir i banen, som gjør at du kan spille på fot, og banen skyter litt fart, den er ikke her. Du må liksom overarbeide ballen hele tiden. Så det gjør at du ikke får det der klikklagspillet, og så, men det, de rammebetingelsene rår ikke vi over, så det er det vi spiller på de her forholdene. Og ja, det kommer ikke noe nytt kunstgress her heller for tidlig i 2016 på grunn av reglene med tippemidler. Det har vært tiende år, og i 2006, så de bygde banen i 96, 2006 skiftet de gress, og 2016 er neste gang. Så sånn er det. Det er politikk samtidig som det er sport og fotball det her. Hønefoss kommer på høyre sida. Kan han slå inn foran mål? Det gjør den der. Kristian Reginiusen er nede og prøver å få løftet den ut derifra. Martin Mathisen slår en fin ball over til venstre, men Rikardsen når jo ikke den da, og Hønefoss får innkast. De er ca. 25 meter ifra Altas venstre cornerflagg. Bugre klarer han, og så får de et frispark Hønefoss. På ytterskjøret spissen av 16 meter til Alta. Det kan bli en brukbar mulighet, Øystein. Det er første gang de er så nært til å få en dødball. Ja, da, det må unngå de situasjonene der. Har spilleren feil, vente bare å stå og lede han vekk. Se for lager i frisparkene der. Det er fryktelig vanskelig. Og det så vi jo her i starten. Det er jo egentlig akkurat samme posisjon. Så det her er skummelt.
Vi ska se om det kommer ett skudd eller det kommer ett inlägg. Dubban kan flöjta i god. Han kan bara slå den in föran mål. Och så står Alta sin mur för närt. Det är linjemannen som är ute och på banan och dirigerar Sven-Ove Thomasen och Martin Mathisen. Inlägget kommer där in på bakstolpen och så är Lukas där. Och en mega god keeper det också. Det är inte bara Hönefors som är en god keeper. Alta har också en svärt god keeper som var en av de bedre i Adeccoligan i fjol. Som är sannsynligvis kanske den bästa i andra divisionen i år. Ja, det är också en... En spelare med tippeliga potential, Lukas. Han trivs nu i Alta och står gott. Ja, till orientering för den som inte vet det, Lukas Jaroszynski, han är mal på dagtid. Ja, han syns det var kedeligt och inte ha något att göra på dagen. Så han spurte mig om vi kunde i Alta ge för ordnande jobb. Och det, så han är kämpeglad att få göra lite. Och det är inte kunstverk han maler. Han maler väggar. Alltså han är maler sånt som maleren ska vara. Alta presser... Hönefoss ner på deres dörrlinje. Slår dem en tvärs över. De är roliga, ser vi. Det är folk som har varit ute flera vinterdagar för. Och Hönefoss kommer in på Alta sin banhalvdel där. Sitt med en känsla att Hönefoss har tagit lite mer av. Du ser dem är roliga, det är slitt med. Där får Alta ett brudd. Det är Mathisen som får den. Slår den till Nikolajsen. Nikolajsen vet inte kan pröva på där. I alla fall så är det Hönefoss som får ballen igen. Mathisen som vill att Nikolajsen ska sticka i bakrum och där är jag enig med Mathisen. Mot tru i bakrum, det är styrken för Alta och nu får de brudden där så det är det vi önskar. Vi ser nu att Hönefoss slapp undan det våldsamma jaget och så får den frispark mot sig Alta, det är Christian Reginiusen. Och nu börjar jag se ting vi har sett i seriekampen tidigare. Alta börjar laga en del frispark från 30 meter från eget mål. Alltså det är unödvändigt det där för att det är inte någon fara, vi ligger bara i balansen med laget och det är en som uppnår nu att Hönefoss flyttar upp hela laget sitt och man må stocka om på allt och så kommer en dödboll in i fält igen så unödvändig frispark av yngste bror Reginius. Alexander Solli, han kommer till att ta det frisparket. Ska vi se om han väljer att slå in i fältet, de har 3-4 man in i 6 meter, där kommer ett skudd från hopplöst håll. Får han tak i banan igen Hönefoss. Så ser vi det att Alta beväger inte foten lika fort nu som de gjorde. Men likaväl, den får avklart. Och Hönefoss må helt jämn och hämta. Och det är Helge Haugen som tar det långa löpet för att kasta. Klart det kostar lite att jaga så pass som de har gjort de sista 10 minuter kvarteren. Men det är perioden. Det är att undgå att släppa till chanser och följa i mål. Då. Och så kommer det explodera igen. För övergångsmöjligheter, det kommer det flera av i den här kampen. Allt har väl att pressa lite grann höger den här gången. Jörgen Rickardsen slår upp mot Christian Reginiusen som blir pressad mellan två man. Och spelestiden Hannes, det gör att det blir trångt där och han får frispark. Han får ofta frispark i de situationerna, Christian. Ja, han är ju en duellspelare, han likar att vara i duell och då blir det både frispark för och frispark mot. Norrby till Nikolajsen in på deres banaldel. Martin Mathisen springer i mitten där så får Nome barn. Han slår den fint till Sven-Ove Thomasen. Sven-Ove får Rickardsen på löp. Vad gör du Sven-Ove? Du slår in i fältet och så går den icke till Sega sånt som den planlade. Och Hönefors kan komma. Ska vi se om den kan klara att kontra något. Över på höjre sida, de har en övergångsmöjlighet. Bugre får tak i den på Chasseisen. Han har spelat i höjre för sig. Sven-Ove Thomas ska se, Bugre är ju väldigt kapp in i fältet och det blir utspill från mål den här gången här. Kvick spelare än Bugre, så en spännande type. Vi ser där också att Sven-Ove Thomas, han har börjat bli lite sliten nu för att han tog de här långa löpan i den första halvtimen. Nu har vi spelat 38 minuter, Alta leder 1-0 och nu ser vi att han klarar inte att löpa lika hårt igen den här gången här. Sega mot Ørn Sigurdsson. Ørn Sigurdsson vinner den duellen och så får Hønefoss tak i den. Men Alta får tak i den igen. In på deres banehalvdel. Christian C. Norby, høyrebacken, kommer på deres banehalvdel. Kommer Norby på ett löp där. Det gör han. Han får ballen. Slås det på bakstolpen där. Och så är det Martin Mathisen. Spilles det till Sega. Sega kan dra sig undan så kan han slå en... Ja, han slår en kippenball in i fält istället för att gå på avslutning och inte speciellt lut den här gången.
artig å se litt på Ørn Sigurdsson. Han tappte alle hodeduellene mot Sega i begynnelsen, så du ser de gode spillerne, de tar litt temperaturen og så ser hvorfor taper de her duellene, så må han gjøre noe så han har hentet seg mer fart og har vunnet de siste 2-3 duellene med Sega. Nå ser vi at alt har leket seg litt på venstre sida, får kraftig applaus fra hjemmepublikummet. Det er Sega som er i spann med Rikardsen og Martin Mathisen der nede. Det blir på helspark og det blir litt sånn skøy der nede, og så får vi se om det kan gi resultat i en scoring. Men alt er leder jo 1-0. Vi har spilt i 40 minutter der. Sega herjer med dem igjen inn i feltet, og så blir han felt, men han får ikke noe. Han får corner, han får ikke straffe som han kanskje håper på der. Ja, det er definitivt ikke noe straffespark der, men det blir en corner, får vi se hva det er. Men som sagt igjen, jeg vil gjerne ha Sega foran mål mer. Han er med til rettelegger nå, Sega, og det er klart at man har jo snakket om, er Sega den mann som skal score flest mål? Nei, han er ikke det, for Sega er ute og henter ballen på hjørnet, han slår inn, og der er ofte Nikolaisen å score. Corner fra Håvard Nome fra venstre, to nærvei der, og der kommer den på bakstoppen, og så heddes det til ny, heddes til... Ikke til noe, Ørn Sigurdsson vinner den, men han sparer feiren utover sidelinja. Alta må ta innkast helt nede ved Hønefoss sitt venstre cornerflagg. Det er Nordby som skal kaste. Da blir det ikke noe kjempelangt kast, men det blir et kast inn i målgården til Sega. Sega går opp på headet, og så går en Steve Clark ut og holder ballen over Ørn Sigurdsson sin rygg. Godt keeperspill der. Ja, det har vært bra, og så søkte han veldig hurtig i gangsetting, og der har alt vært god med å ta de defensive løpene, ta ut Hønefoss-spillere. 41 minutter, det står altså 1-0 etter Sega sin scoring i første spilleminutt. Kommer det en lang passning i bakrom, og så med Mats Frede Hansen velger å gi corner. Han har ingen andre muligheter i den duellen der, og Hønefoss får altså corner fra sin egen venstre side. Det er i kamp med Mats Kalland som han velger å gi corner, og man kan ikke klandre han for det i den situasjonen. Skal vi se, nu er Hønefoss med, ja, de er med 10 mann i hvert fall, eller med 9 mann inne i feltet. Kommer kornen, der får han mål, og så blir det skåring, nei. Fin redning der ifra Sega, ny korner. Der er det nært, Øystein. Det der er bare tur at de ikke skårer. Ja, da, det er en som får løpt seg fri der inne, og heldigvis så skjønner Lukas det å sperre med stangen. Det er nærmeste Hønefoss har vært i denne kampen. Sega sier, unnskyld, det var han Lukas som reddet den der. Ny korner fra... Korneroppstilling. Ja. Ny corner inn i feltet, så kommer ikke keeperen ut denne gangen heller. Og så skal vi se om Hønefoss får slått den inn. Det gjør dem der. Men Svein-Ove Thomassen velger å hedde den bort, og det blir innkast. Nå er alt litt sånn presset når det gjenstår 2,5 minutter av denne første omgangen. Ja, nå handler det om å gå til pause med den 1-0-ledelsen og være litt kynisk og få ro litt ned, snakke litt sammen og lagt en plan. Du ser det de prøver på. Så jeg kan kanskje ta noen resultater. Ta noen resultater for Vålerenga leder 2-0 i forhold til det jeg sa i sted. Så er det Vålerenga som leder 2-0 borte mot Asker. Og så har Haugesund leder 2-0 i Haugesund mot Vard Haugesund. Det er også en endring der. Ranheim leder 2-1 mot Ålesund. Hønefoss slår en passning bak i feltet venstre bekken som er så hedder han innover. Og så er det vel, ja, det er Martin Mathisen som får den ut, men ikke langt nok. Nå har Hønefoss satt inn et voldsomt press, 43,5 minutt. Og så hedder Alta utover, og det kommer til å gå til innkast helt nede ved Altas venstre cornerflagg. Hønefoss har satt inn en, det vi kan kalle for en spurt her, rett før pause. Ja, man fester et grep, Alta klarer ikke å ta de overgangene som man har tatt før, og har nok med å forsvare seg nå. Alta får utspill fra mål når vi har passert 44 minutter om 2-3 sekunder. Et minutt pluss eventuelt tillegg til pause. Vi har foreløpig ikke sett noe, hverken tavle eller noe om hvor mye minutter de legger til, men vi må regne med kanskje et lite minutt. Ikke noe mer. Det har vært veldig fin spillkamp der. Ja, det har vært en god atmosfære, så det skal ikke være noe å legge til for. Vi ser de har, som jeg snakket om i sted, de har tatt temperaturen litt på Sega der, og har vunnet, etter at han vant i første 4-5, så har Hønefoss vunnet alle etter, så duellene med han, så
Men Hønefoss opplever det nok som fryktelig trangt her inne i hallen, og så får ikke alt av ballen ut. For nå, Håvard Nome har den, så kan du slå den opp på høyre sida. Magnus Nikolaisen velger å ikke starte på den når det gjenstår 20 sekunder pluss eventuelt tillegg. Så må de selvfølgelig starte på nytt igjen, Hønefoss. Alta trekker seg litt tilbake. Det står altså 1-0 til Alta. Vi går snart over på tilleggstida. Vi ser at dommeren legger fløyten mot munnen. Alta får tak i ballen, og så slår de den til innkast. Og der er det pause i Finnmarkshallen. Alta leder 1-0 etter skåringen i det første spilleminutt ved Sega. Og vi skal ha et par intervjuer, i hvert fall i pausen. Og Øystein, vi oppsummerer første omgang. Ja, drømmestart for Alta. Får mål på det første muligheten som er, og ja, de 20 første minutterne etter skåringen synes jeg Alta kanskje hakker vasser og har flest avslutninger på mål, har ikke de store sjansene, men sist et kvarter i hvert fall synes jeg Hønefoss var festet av grepet. Vi skal få Tor-Erik Nome inn her. Han har satt på og følt med på benken. Han er altså mannen som har ansvaret for talentutviklingen i Alta IF. Og Tor-Erik, første omgangen her, det lukter litt svidda, synes jeg. Ja, det er bra første omgang. Vi får jo en kanonstart på frispark etter 1,5 minutt, og så er det litt sånn panisk etter det, og så er det mye bra. Enda kan bli enda bedre på å tørre å holde ballen til laget, og når vi skal stå høyt, at det toppresset er perfekt. Hønefoss, de har en stor sjanse. Det er sånn at de alltid redder den helt på streken ved Lukas der. Ellers så har ikke Hønefoss mye å rutte med, for å si, av sjanser. Nei, de har ikke det, og det er dødballtrekket. Det har vi visst spillet dem på video, så de, vi bør være klare over det. Likevel skårer de sjanser på det. Vi visste de hadde det mot Molde sist, og vi visste det i spillergruppa, så vi skal være opps på det. Og, men de skapte også sjanser mot Molde, og de var klare over det da. Så de er gode på å trekke det. Hva sier Rune Repvik til gutta boys i garderoben nå? Nei, ja, jeg tror bare vi fortsetter gutta, ha det artig, tørre å spille fotball, og så være litt lur om vi skal legge oss litt lavere etter hvert, eller om vi skal... Folk når vi skal stå høyt. For det er viktig at det må enten være et høyt press eller lavt press. Ikke noe midt imellom. Nei, men dere hadde startet med veldig høyt press, ja. Og så har dere senket dere på slutten her, så Hønefoss, de skaper fryktelig lite, ja. For dere er tett bak. Ja, det er tett bak, og vi har ligget bra kompakt med forsvarsfyren og to sentrale, og de kantene har vært god jobb hjemover. Flott, Tor-Erik. Vi sier bare rett og slett lykke til med andre omgang. Man leder altså 1-0 nå. Bedre kunne det nesten ikke ha vært. Det måtte ha vært hvis det var 2-0. Takk for det. Yep. Så det var altså Tor-Erik Nome som talentutvikler i Alta IF. Da tar vi en liten pause her fra Finnmarkshallen. Vi kommer tilbake når andre omgang starter. Da gjør vi klar til andre omgang i Finnmarkshallen. Tredje runde kampen i Norges mesterskapet i fotball mellom Alta IF og Hønefoss. Og vi ser at Hønefoss er på tur ut på banen. Og så beklager vi for alle våre seere og lyttere om at det har vært så stor pågang på nettet at det har vært litt sånn problemer til tide. Men det er ikke noe vi kan gjøre med akkurat nå. Vi skal i hvert fall bare ta dere gjennom de neste 45 minutter. Før vi vet hvem som går til fjerde runde. Denne runden her, Øystein, den er jo settet opp fra fotballforbundet. Først fra fjerde runde at det blir trekt. Man tror at man trekker køppen i første, andre og tredje runde i Norge. Men man gjør ikke det. Det er i England man gjør det. Her så setter man opp. Og de har settet opp at Hønefoss måtte hit i dag. Ja, fra med neste runde så trekkes det motstandere. Og det, ja, vi skal ikke snakke så mye om neste runde enda. Vi skal se hva denne omgangen bringer. Jeg synes Hønefoss tok over mot slutten, så ser vi om den tendensen fortsetter inn i andre omgang. Vi ser at Hønefoss-trener Leif Gunnar Smerud, han samler laget sitt på egen banehalvdel for å gi de siste beskjedene. Alta IF kommer ut av garderoben nå. Trygve Kjensli, dommer, kommer ut av garderoben og går mot midten med matchballen. Så får vi se om... Det er jo Hønefoss som skal starte med ballen. Alta skårer altså etter ett minutt, Øystein. Det var jo en sjokkåpning mot tippeliga-laget Hønefoss. Men kampen har jevnet seg mye mer ut etter hvert, og Hønefoss var nok best på slutten. Ja, de var best. Jeg synes Alta var best i første 20-25 minutter. De hadde en del... Noen kom ikke til de store sjanser, men de hadde en del skudd på mål, og... Men mot slutten synes jeg Hønefoss tok over, så det blir spennende å se hva psykologen Smerud har sagt til guttene i garderoben. Ja, så kommer det to svarte og gule psykologer. Det er Thomas Hula som
är hjälpetränare och så kommer Rune Reppvik som är huvudtränare. Han ska ta plats på bänken. Hönefoss är på plats på sin bänk. Hönefoss i kvitt mot från vänster mot höjre. Alta IF i gult och blått från höjre mot vänster. För Röby kan inte se att det gjort någon bytta. Vi har heller inte fått besked om det. Och andra omgången är igång. 45 minuter igen plus tillägg. Så vet vi kanske som har gått vidare till fjärde runde. Hönefors slår in på allt av sin banahalldel. Helge Haugen väl att slå tillbaka till Paul Erik Ulvestad, höjdebacken. Och så är det en duell mellan Jörgen Rickardsen och spel nummer 8, Kevin Larsen på Hönefors, som gör att Alta får inkast. Rickardsen kastar uppover. Sega träff i ballen, men Alexander Soli väljer att slå tillbaka till Steve Clark, egen keeper. Alta väljer att gå lite högt ut i andra omgång också. Ja, de hade succé med det i begynnelsen i sted, och du så i slutet när man blir längre slav så får man mycket situationer, och det är säkert det de önskar att undgå. Faren är att det öppnar sig lite rum då, så det kommer allerede där. Ja, Bugre kommer in i 6-metern på sidan, så sprang och slå in föran mål. Så går inte Markusen på den på första omgång. Så slår de i bakrum. Där är Norby och bara benen utöver, men nu kan han komma på en avslutning, men nej då. Håvard Nome är emellom, och det är också Christian Reginiusen. Och nu är det mycket luftkrig in på sin 6-meter. Magnus Nikolajsen får den, och så slår han den bara in på deras banaldel för att få laget ut emot egen mittstrek, så att man inte blir hängande för långt bakpå. Vi ser att Hønefoss spelar five-a-side in i egen 16 meter. Hade Svein Ove Thomasen valt där Øystein och gå hårdare till, så kunde han ha skrämt Steve Clark lite grann. Ja då, de är trygga med ballen. De är kanske lite överdrivna, men ska säga, kommer Hønefoss igen. Det är mye spill på mitten. Erik Midtgaard som kämpar gott där. Så ser vi att Markusen klarar det undan nog en gång. Sega får tak i den. Sega är väldigt kvick till Baines. I kamp mot Soli så får Sega inkast. När de börjar spela sånt där bak i Hønefoss sin backräcka, är det inte det förnuftigt att lägga mycket hårdare press på än allt de gjorde där? Ja, men jag är trygg med ballen. Det är lite åttonde, ska vi säga. Ska vi se om han har fått den i ansiktet, Bugre, där. Så att de är nödda att stoppa kampen. Litt om tid. De ønsker å spille seg ut bakfra, og det er klart, klarer du å spille deg ut bakfra, så blir det overtall fremover på banen. Så, men det er klart du... Det er en stygg situasjon der. Det ser vi der at det er en som ligger nede, og da starter de øyeblikkelig ut fra benken til Hønefoss, og vi ser også at Alta sin fysioterapeut Oddvar Uglebakken, han starter også dit. Plutselig så blir det fyr i leien, ja, der borte. Ja, det er sånn man ikke liker å se. Det der vi liker ikke sånne her situasjoner når du ser på reaksjonen på den som står rundt, at her er det alvor. Det kan være svelttunge eller noe sånt, hendene fra tid til andre eller noe sånt. Så det. Ja, de har i hvert fall gode hender der borte, både Uglebakken, og så har jo Hønefoss egen mann med seg. Vi ser Christian Torbjørnsen som startet ut der, og akkurat nå så er det veldig, veldig stille i Finnmarkshallen. Folk er spent på hvordan går det med Bugre der borte. Vi ser att Leif Gunnar Smedu har varit där borta. De är nog att bytte, ser vi. Hønefoss må sätta en man i uppvärmning. Så vi hörde också dem snacka om att han har svällt tunga där borta. Det betyder att de har säkert fått han igång där, i och med att det är väldigt så pass roligt där, Øystein. Vi får hoppa innerligt där. Det där det skedde, huskar jag, med Terje Ellingsen i Bodø/Glimt i sin tid. Han fick ballen i en sån tryck i ansiktsregionen att man sväller tunga. Det är klart det är kritiskt. Allt för mig att ha hälsopersonell som kan. Det är klart det där kan ske på i träning också, så det är något man bör tänka på när man driver med ballspel. Ja. Det är alltså Kevin Bugre, spelare nummer 27, angreppsspelare hos Hønefoss, som ligger inne på egen 16 meter, på allt av sin 16 meter, efter att ha fått ballen hårt i ansiktet. Rätt föran oss här ser vi nu att Alta IF har samlat sina troppar på linja. Det verkar som de har... Ja. Jag regnar med att det kommer nog sannsynligtvis...
någon in här. Visst det kommer kanske ambulans eller något, vi får se vad som sker. Får sån fotboll är viktig, men får så där det satt ting lite i perspektiv. Ja, det är också en oförskyld situation. Det är ju inte någon som skapar en sån situation. Det är bara det att det händer på tidels sekunder akkurat i den situation där, och vi får hoppa att det där går bra. Jag vet inte, där jag ser det är flera folk där borta. Det kan ju så gott hända att det är en läge som sitter där på huk över han så. Ja, det är klart det tände ju heller där. Det är en avklaring som träffar en icke observant. Det är ofta då du får en med sån tryck och du är klar över att den kommer, så lite mot någon datt på, så du ser när du en spelare inte tar sig för dig, bara ligger och sånt som han ramlar, så skönner man att det är skummelt. Förlöpig så är det inte någon som har det är inte någon i hvert fall inte lagpersonell som är till stede som vi kan se. Ska vi se om det kommer en cykelbil. Vi ser att den springer bort till vänster på baksida mot rådhuset. På den ena stora porten ser vi där borta att ja, den kommer till att få en cykelbil in här, tippar jag. Den måste flytta några mål som står på baksida. Vi ser alltså att det är Kevin Bugré som ligger där. Han har ja, vi ser att han beväger sig, foten beväger sig, och de har nog fått han igång igen på en ordentlig måte. Det är bara det att det må väl komma läge och cykelbil till här. Ja, han rörte på foten i alla fall så. Vi ser också kapten Christian Ørn Sigurdsson som står och ser där borta. Vi ser domen är där. Vi ser spelare nummer 3 Paul Erik Ulvestad är där. Spelare nummer 7 Mikkel Wendelbo är där. Ja. Nu sitter han på rumpa där borta. Samma med fysioterapeut Christian Torbjørnsen. Det verkar som det har gått bra. Heldigvis. Heldigvis så verkar som att det har gått bra, ja. Vi tar någon sekunders paus akkurat här ifrån Finnmarkshall nu, så får vi se vad som sker vidare. Då är vi tillbaka i Finnmarkshallen. Kevin Bugré är tagit hand om av lagpersonell och är på tur ut av banan nu. Och de gör alltså ett spelbyte. Inne kommer Kennedy Vita Jensen, spelare nummer 24, som är starter för nämnt Kevin Bugré. Syn för Hønefoss, jag syns Bugré var positiv så länge han spelade. Vi hoppas innerligt att det går bra, men det ser ut som han var bevisst när han får ut, så det ordnar sig nog. Han är i goda händer. Får vi flytta fokus igen till kampen. Ja.
Vi har alltså varit ute av drift i alla fall 5-6-7 minuter nu, så vi kan inte ta tia på. Det var en så pass allvarlig situation att jag glömde klämma och se på klockan på att i den situationen. Men kampen är igång igen. Alta leder alltså 1-0, skåringen vid nummer 24 på Alta, att det är 1 minut allerede sega. Andreas Markusen väljer att slå ballen till kast. På höjd med Alta sin 16 meter så är det alltså kast. Hønefoss kommer ner mot dörrlinja. Kennedy Vita Jensen kommer till att kunna slå den in för en mål. Det gör han där. Helge Haugen slår ut i höjd igen. Solli får den. Slår han in i fältet. En fin möjlighet, men den går över absolut alla. Och Alta får inkast 5 meter från sitt eget högre cornerflagg. Syns tendensen som var i slutet av första gången att Hønefoss kör i kampen fortsätter. De allt har klart slit med att sätta sitt eget spel nu. Det är mycket avklaringar och okontrollerade spark på barn. Så fortsätter det här så tror jag det inte så länge för den sitter. Det kommer en scoring för Hønefoss. Alta får barn ut av vägen 6 meter i första omgång och så Andreas Markusen får den ut också i andra omgång. Jörgen Rickardsen, vänsterbacken, slår den upp langs linja. Den kommer till att gå ut över sidelinja. Martin Mathisen når den ikke, och Hønefoss får inkast. Vella spelar tillbaka till egen keeper. Steve Clark som hade en strålande räddning från Svein-Ove Thomasens sitt skudd för pause. Då kunde det ha stått 2-0, men en mästerlig räddning hindrade. Hønefoss får frispark på 20 meter. Mats Frede Hansen som går över ryggen på en Hønefoss-spiller. Och det ser väl för så vidt korrekt ut, Øystein? Ja, det är helt kurant. Där igen, vær litt kjøligere, altså. Det er bedre å la den spilleren der få stussen eller et eller annet, for det man ikke vil ha, det er frispark der, for det er målsjansen. Så taktisk ikke bra, synes jeg, Mats Frede. Han er fersk på det her nivået her, og det må erfares litt, og det, ja, det er skummelt det her. Ja, det er et godt skuddhold i hvert fall for Hønefoss. 22 meter nesten foran, rett foran. Och vi får se om det kommer ett skudd. Lukas Jaroszynski må sannsynligvis göra en feberräddning här. Det gör han inte. Och den går till sidens för mål. För mig såg det som den gick in, ja, i nätet. Jag trodde den gick in, men för Alta, heldigvis, så gick den inte in. För Hønefoss, dessvärre, gick den inte in. Det är ett bra frispark i det här, Øystein. Det är ett bra, men det kan också varit lite... Jag syns Jaroszynski var så pass rolig, så han var kanske lite längre ut för än det såg ut härifrån. Men jag trodde den skulle gå in den där. Jaroszynski slår den in på Dammes banaldel. Svein-Ove Thomasen taper mot Solli. Rickardsen vinner i nästa track till Svein-Ove Thomasen. Svein-Ove Thomasen slöv där. Så kommer den på skuddhåll, så skjutes det. Men också den här gången så går den 4 meter till sides. Och skuddet, det kommer från Erik Mittgarn som väljer att klinka till för 20 meter. Skudd till sides. Ja, du ser, man taper duellen. De duellen man vant i första gången, speciellt första delen, den taper man. Taper duellen som sagt, och då... kan Hønefoss sätta igång angrepp hela tiden och kommer över allt hela vägen nu, så få bollen på backen och få spilt lite eget spel nu, det tror jag är nyckeln. Där vinner Sega utan att klara fonden, han får inte en medspelare nästan. Sega vinner, så är det spelare nummer 9 Mats Kalan som beiner ballen utöver sidlinjen. Kamp med Martin Nordby, och Martin Nordby spelar högerback på Alta, och då är det Alta som får inkast. Kampen har varit i 58 minuter, men vi må nok regne med en 6-7 minuters tillägg i alla fall på grund av skadesituation med Kevin Bugde. Hønefoss får frispark på egen halde. Väljer slå tillbaka till Alexander Solli som spelar mittstoppen. Han slår lång ball upp emot bakrum. Och den går så långt att Kennedy Vita Jensen inte får tak i den. Alta får inkast. Alta som aldrig har slått Hønefoss i obligatorisk fotbollskamp. Sannsynligvis har de inte spelat träningskamper heller och vunnit. Så det är ett lag Alta har haft stora problem med i massa år. Varje gång de har varit i Adeccoligan i lag så har det varit stora problem. Ja, to uavgjorte borte faktiskt. Så, det är ett lag, ett robust lag, gjerrig lag som...
de gånger man spilt jämt med den så har det enten att man har tapt 1-0 alltså det bryter en barriär i visst Arta skulle vinna idag. Ja, i så fall så vill Arta vara i fjärde runde i cupen. Då har det trakning och då kan man möta vem som helst. Då kommer det an på kass vej kulan ramlar i fotbollsförbundet sin Men det understreker det långt fram dit nu för jag syns att Hønefoss de styres alltid på banan nu. Men han skapar lite. Han skapar lite, men klart om du får situationer och mycket frispark och corner och så vet man att den plötsligt kan sitta. Steve Clark kan slå den in tillbaka på Altas sin banhalvdel. Reginiusen går i duell och vinner den duell till Mathisen. Mathisen till Sega och så blir det stoppat och så skall han, det var ju en klar hänst där och får också Hansen, nu blir den riktigt nog sparka upp i handen på den men likaväl, det går hänst, den går ju rätt i armen hans. Ja, vi kan också spela, hur ska spelen ha ha armen? Det är sånt tvilstillfälle som så får Helge Haugen gult kort i den där situationen eller har man sannsynligvis sagt något för det var väl Christian Arne Sigurdsson som fick den i armen. Där har Alta en stor möjlighet till att för där kommer Magnus Nikolajsen skärande in och han menar skulle slå bollen på andra sidan Arne Sigurdsson att backen för då kunde ha den alene med keepersituation så till Hensen så är det som sagt det fift någon blåses det och någon blåses det inte så så på mig som domaren inte hade tänkt att blåsa först. Linjeman markerar inte känsligt som ett domare han ser mot linjeman och han skönnar att det är något där och det är Håvard Nome som tar frispark in i fältet och så flicker den över hodet på Christian Reginiusen. Hade Christian truffat den där så kunde det varit en stor chans. Han får den lite bak sig så det blir lite fel vinkel man ska hävda men det närmaste allt har varit på länge. Och så kommer Hønefoss i en situation där det blir gult kort sannolikt till Mats Frede Hansen. Vi ser att han är nödd att bruka olovliga medel för att stoppa Hønefoss-spelaren och det gula kortet kommer också i den där situationen. Mats Frede Hansen som kom från Bull för säsongen, naboklubben här, men är upprinnelig från Sørvaranger. Ja, det är inte något att säga på det gula kortet heller. Han tar en övergång rätt slätt, professionell fel som man brukar kalla det. Så det är så frispark till Hønefoss. Solli. Han lagde den på 25, 26, 27 meter. Han kan dejse till och det gör han där till Lukas Jaroszynski och någon gång så stryk den stolpen, men den här gången så virker det som att Lukas är bort i den utan att utan att vite det själv. Han blir förfärd av att domen blås corner där, men domen han dömer corner och det var inte så stora protester heller. Hønefoss har corner från vänster. Där kommer den in i fältet och så blir det stängt in och så är det Lukas som är där och så kommer Markus Novar benen den ut. Solli i egen mittcirkelring. Slår tillbaka mot Alta sin 16 meter. Så kommer Lukas ut och vinner ball. Jag pushar Alta gått bra ut och får kontroll på den. Långt in på Hønefoss sin halvdel. Arne Sigurdsson väljer likaväl och stanger den upp i luften. Sven-Ove Thomasen får frispark emot sig där och så kommer Hønefoss på han igen. Får ett inkast 20 meter från Alta sitt vänstra cornerflå. Tunnel på Håvard Nome. Vi ser att nu så har Hønefoss fastat grepp på Alta och ner mot dörrlinja. Slås in i fältet och den går via Martin Mathisen till corner för Hønefoss från höjre sida dem. Så det är spel nummer 8, Kevin Larsen som ska slå den in i fältet. Ja, som sagt, det blir mycket situationer här nu och det följer på mig att det sitter snart. Får den många nog chanser så sitter den självklart, men förlöpigt så står det 1-0 till Alta. In i fältet där med kornen. Och så är det krig inför mål där. Och så blir det hädda utöver och Alta får utspel från 5 meter. Passerar 64 minuter där. Det hade allt varit normalt så hade det stått igen 26 minuter. Men det är inte normalt här. Jag hade ett långt upphåll i kampen. Kevin Bugré har varit blivit skadad. Han är 40 i garderoben på båda och det är alltså i vart fall 6 minuter vill jag tro, men jag vet inte, men jag vill tro att det är 6 minuter tillägg i alla fall.
Nu tappar Alta många av de här duellerna här och Alta får inkast. Ja, men robust Hønefoss och har insett allvar nu och det är klart den vill också vidare. Det har ekonomisk och sportslig gevinst för dem också. Den är... Alta kastar mot Sega. Så slår de en dålig passning utöver. Alta får tak i ballen igen. Svein-Ove Thomassen. Svein-Ove Thomassen kan ta med sig medspelare. Han väljer att ta med sig Andreas Markussen på egen banehalvdel. Slår tillbaka till egen keeper. Markussen som har varit en nyttig tillväxt när Alta mistade mittstopparen sina efter fjolårssäsong. Det har varit en kamp om vi gick rätt in som kapten och har bidrat positivt både på och utanför banan. Så en skicklig, fin klubbspelare. Nu har Hønefoss möjligheten. Skudd från långt håll via en spelare till Jörgen Rikardsen. Så kommer Alta upp och får tak i ballen med Mathisen. Och det blir Hønefoss sitt kast. Christian Reginiussen ska få ett frispark. Det är Kenneth Divita Jensen som är för hard i ryggen på Christian. Så att Alta får frispark in på egen banhalde. Vi ser nu också att Alta sitt tränarteam, de är lite sån utålmodig på bänken nu. De ropar mycket på frispark och sånt. Vi hörde både Hula och Rättvik gör det. Alta har chansen. Sega i duell. Kommer Norby på sida. Sega går in över i 16 meter och slår den ut till Norby. Så kan inlägget komma föran mål, det gör den där. Men det är lite gult där inne, det är mycket kvitt. Det betyder att Alta har få spelare inne i målgården. Prövar Alta och får tak i ballen igen, säger Ove Thomassen. Rikardsen. Men nu blir det för mycket lek här ute, Øystein. Ja, jag syns det har möjlighet att lösa upp så spelet sen Ove där. Det går för sent och det går för smått. Man måste få berätta ut spelet och Hønefoss springer lite. Vi hade en situation där sen Ove klarade att bli spelet och då får Hønefoss löpa lite istället för att gå sig fast i de situationen där. Det... Vi prövar så Kevin Larsen att spela på Alta, spela frispark till sig själv och det är liksom konstiga situationer. Och så gör Andreas Markussen en rar jobb där borta. Han lar Hønefoss slå in föran mål. Och nu går bara i tak och det blir dropping där. Men det gör han en rar jobb, Markussen. Han tror han skärmer den ut, så gör han inte det. Så får han slå in föran mål. Det kunde ha varit en skummel situation där. Ja, han tror att han felberegnar farten på bollen. Och det kunde bli skummelt. Christian Reginiussen fair play. Han slår ballen tillbaka till Steve Clark i Hønefoss-buren. Där är Martin Norby svärt rolig och hädde ballen fint in till Lukas Jaroszynski. Norby är en solid back. Han kunde ha spelat tippeliga hvis han ville. Du ser hans bror Hans i Tromsø. Han spelar. Jag vill inte säga att Martin är speciellt dåligare än han. Så, Sega jobbar hårt spiller mot Sigurdsson. Och press Hønefoss i egen försvarszon. Hans Norby som jag ser han Martin han stöttar Hans väldigt i alla situationer. Han spör kan man favoritspelaren Hans så säger han det är han Hans i Tromsø bron alltså. Alltså en bra spelare alltså Hans och Martin Norby. Ja, Martin har varit där sedan säsongen 2002 och bidragde var ett år i Bryne då men bidragde på en fantastisk måte så hoppas han tar någon säsong till för han är viktig. Kommer Hønefoss och slår in i Alta sin 6 meter. Där är Norby som har full kontroll på Erik Midtgarn och Alta får inkast. Vi ser om Håvard Nome och Norby får kontroll i eget försvar. Det gör den. Slår den långt ut över till Svein-Ove Thomassen. Svein-Ove Thomassen som dämper den. Slår den fint till Rikardsen. Alta kan komma. Men det är helt tydligt att Alta löper inte lika mycket. De är inte lika friska i benen nu. Ja, den löper inte. Där kommer en ball som är till backen felberegnet. Ja. Den löper inte så mycket. Och, det, och så kvaliteten i bevägelsen är inte så bra. Och det är i samband med att passningen blir dåligare också. Så vi har inte det tryck i spelet längre som vi hade i speciellt i starten av kampen. Vi ser ju det störelsen på oss på spelarna. Vi ser lille Martin Mathisen, Alta spelar nummer 11. Han är i dueller där med långt, långt, långt mer fysiskt starka spelare. Och
Spørsmålet om han begynner å få nok nå, Martin Mathisen. Nå kommer Divita Jensen inn I feltet, så slår han der inn I feltet, og der Nordby. Får du den vekk, Nordby? Du dribler veldig, ja, veldig å drible vekk en mann, og får tak I ballen. Klok spiller, men nå tror jeg Martin Mathisen I alvorlig trøbbel, og jeg vil nok tro at det kommer til å bli noe bytte etter hvert. Ja, han ser kjørt ut. Han misser på enkle ting, og sliter med å løpe både fremover og bakover. Så... Ja, det jo friske folk på benken som har gjort det bra I år, så ja, de tre stykker I. Vi ser Balto der borte varme opp, vi ser også Espen Jonsen, vi ser også Alexander Tolk Solberg. Alle sammen kan gå inn og gjøre en jobb på midtbanen. Alta kjemper med nebb og klør her ute nå. Ser også nok en gang Martin Mathisen I kamp med Alexander Solberg og... det litt størrelsesforskjell på dem for å si det sånn. Det klart han får kroppskontakt, men da taper han I duellen, så det handler om å spille I rom på Martin Mathisen. Han virker relativt kjapp på den bekken, så. Ser vi Nordby går inn I feltet, og så blir han, ja, får ikke noe frispark der. Publikum roper på frispark eller straffespark, alt ettersom. Og han får jo ikke det da. Det vi ser av Nordby der vil jeg se mer I både I andredivisjonskamper og selvfølgelig nå I dag også. Han har en vanvittig fart, steglengde som setter I fart og spiller 16 meter. Det kan bli både mål og straffespark, så mer av det av Nordby. Hønefoss må gjøre noe snart, Øystein, fordi at de ligger under 1-0. Alt har ledet 1-0 siden første spilleminutt da Sega skåret. Etter det så har det ikke vært en eneste scoring I Finnmarkshall. Ja, de har ball mye, men de sliter som sagt å komme til de opplagte målsjansene. Nu får vi brudd også. Kommer Alta 3 mot 3, og så prøver Svein-Ove Thomasen fra midtstreken å dundre ballen inn I målet til Hønefoss, men Steve Clark når den før den går utover dørlinja. Vi kan ta noen resultater, Øystein, hvis du har muligheten. Jeg skal se om det noen endring. Bodø-Glimt leder 2-0, fremdeles over Elverum. Levanger-Rosenborg 0-3. Asker-Vålerenga, det 1-3 nå. Så det SK Brann-Mjøndalen 1-2. Da har faktisk Mjøndalen snudd og ligger under fra 1-0 til 1-2. Hødd-Molde 1-0. Kvikkhalden-Lillestrøm. Kvikkhalden-Lillestrøm 0-1. Odd-Sandefjord 1-0. Sogndal mot Ull-Kisa, det 2-1. Tromsø-Follo 1-0. Vard Haugesund mot FK Haugesund 1-5, der det overkjørsel. Viking Bryne, litt overraskende, 2-3, der leder Bryne faktisk 2-0 til pause. Så der Viking på veien I kamp igjen. Ranheim mot Ålesund 2-1. Og her står det altså 1-0 til Alta, og så lager Christian Reginiussen et frispark til Kenneth Vita Jensen inn I midtsirken på Alta sin halde. Alta leder 1-0, 72 minutter. Jeg kunne også gi deg gul kort, for der du ser Christian går rett I mann der. Han lukter lunta. Sega, unnskyld ikke Sega, men Lukas Jaroszynski går I duell og høyt over Hønefoss-spilleren. I tillegg så blir det avblåst for offside. Alta får frispark. Dag Andreas Balto begynner å ta av seg på sidelinja. Det betyr at Alta kommer til å gjøre bytte I midten. Svein-Ove Thomasen kjemper hardt inn I midtsirkelen. Ballen mye I lufta nu og lite finspill. Vi hørte det at trenerteamet til Alta sier til guttene roer var litt ned. Vi ikke stress nu. Får Alta frispark på egen 16 meter. Vi ser at Mats Frede Hansen ligger ned. Det ser som han har fått slått litt lufta ut av seg. Det går over. Vi ser at Balto har tatt drakten på seg. Jeg vil tippe at det Mathisen som må gå ut. Ja, det ligger litt I kortene. Martin Mathisen som har jobbet hardt og virker at han har begynt å bli litt sånn sliten nå. Alta-keeperen spiller ut. Sega vinner I lufta. Det ingen Alta-spillere som jobber I bakrom der, og det blir headet inn til egen keeper I Hønefoss. Det en voldsom stillingskrig her nå, når det 1 kvarter igjen, pluss masse minutter I tillegg. Ja da, det fortsetter sånn som det avslutter først. Hønefoss har ball mye, han klarer ikke å skape de helt store sjansene. Så...
Ja, det, kampen lever. Blir det slått langt opp I bakgrunnen mot Alta. Kan Hønefoss komme et innlegg foran mål. Den kan slå den utover. Kommer innleggen nu. Så blir det slått inn I bakrom, og så blir det hedda utover, og så blir det avklart utover. Men nå trykker Hønefoss skikkelig til, og så kommer det skudd fra langt hold, og Lukas Jaroszynski nede og har kontroll. Det går for sent I både hodet og I beina nu for Alta, for de avklaringen som kommer, de står man og ser, og så reagerer man I ettertid, og da Hønefoss, de oppfatter her, og så vinner barn, så du får et så massivt press hele tiden som du ikke klarer å... Ja, så den ikke I taket. Det så ut som den skulle gå I taket. Svein Ove Thomassen kan jobbe mot Solli, så header de innover til egen keeper. Jeg synes vi jobber litt sånn en og en offensivt nu. Vi skal huske på å møte et bra lag nu, og de balltre, de tryggere med ballen enn det man har møtt I år, så det har litt å si det også. Hønefoss har ballen mye nu, og de kører over på alt av sin banehalvdel. Mathisen I kamp med Solli. Solli vinner den duellen der. Og så kommer de Helge Haugen, og så inn I Christian Reginiussen, og så det trangt som bare det der inne. Håvard Nome I kamp med Soldi nok en gang, det ikke Soldi denne gangen her. Alta får tak I ballen, og nå slår bare Martin Mathisen opp bollen, bort bollen, og jeg ser at Rune Repvik trener til Alta. Han holdt seg litt I høyet, og jeg tror nok at han skal begynne å få gjort det bytte som de hadde planlagt lenge nå. Vi har slått en lang ball helt ned mot Alta sitt hjørneflagg, og Alta får tak I ballen. Det klart, det situasjonen med Martin Mathisen, om man har mulighet til å sette I gang I spillet, så må man gjøre det, for det såpass lang tid igjen, og bare skal stå og slå den inn der I sekken for å vente på, det bruker sjelden å gå bra. Skal vi ta og passe på der? Lukas Jaroszynski gjør mye rart der, og så en hodeskade. Det en Alta-spiller som ligger nede, og nå det desperat der også. Det Mats Frede Hansen, og vi ser kaptein, og de roper voldsomt på støtteapparatet om å komme ut nå. For det helt tydelig at her det en stygg situasjon igjen. Den andre I kampen, vi ser også det Lukas Jaroszynski som velger å komme ut I den situasjonen på 16 meter. Helt hodeløst i mine øyne. Forferdelig situasjon. Det egen keeper og egen midtstopper som dundrer sammen I en situasjon der. Og jeg håper virkelig at Mats Frede kommer seg helt skinnet ut av denne situasjonen. Du har vært vittne, det sånne situasjoner man ser av og til, og man har to stygge, to skikkelig stygge der. Vi ser at unggutten Mats Frede Hansen ligger der nede med støtteapparatet rundt seg. Og så ser vi også at Lukas Jaroszynski får hjelp hos Hula, reservetreneren, som også kan behandle folk. Så han tar seg av Lukas Jaroszynski der. Uff. Tilbake til situasjonen, så synes jeg mener at Lukas Jaroszynski ikke skal ut der. For det er en ball som, det en kamp mellom to, en Alta og en Hønefoss-spiller der, og ja. Alt altså to spillere som ligger nede, to spillere, men jeg ser at han rører på seg, Mats Frede Hansen, og nok en gang kommer Båra ut på banen for andre gang I denne kampen, så må Båra ut, og først var det Kevin Bugre, angrepsspilleren til Hønefoss, som måtte bæres på Båra ut, og nu må Mats Frede Hansen sannsynligvis bæres på Båra ut han også. For å håpe at ikke det noe alvorlig, Mats Frede, som... Så måten du ser, som spilleren til Hønefoss, så måten du ser etter duellen at de borte, som gjør at du... Ja. Ikke noe gunstig situasjon I det hele tatt, det som skjer her nå. Vet også det at Alta har Andreas Markussen, venstre midtstopper, ute mot... Strømskotse 2 på mandag. Hvis Mats Frede Hansen også blir skadet nå, må ut over flere dager, så heller ikke han spiller høyre midtstopper normalt. Så Alta kan faktisk komme I situasjonen hvor man mister to spillere til andre divisjonskampen førstkommende mandag. I tillegg så Lukas Jaroszynski på knærne der borte. Han kolliderte altså med Mats Frede Hansen. Ser ut som jeg tipper uten at det noe lege, men det som typisk, det en hjernerystelse, og det, han spiller nok ikke mandag. Kampen på mandag, og det vil si at det tre av forsvarssjekka ute, men det får man ta. Ja. Så vi får håpe det går bra, man. Det jo det som det. Ja, jeg ser at Alexander Solberg skal komme inn nu, og så ser vi også det at Dag-Andreas Balto skal inn.
Mats Rede Hansen dermed gått ut. Alexander Solberg kommer inn som midtstopper. Spiller jo midtbane til vanlig. Vi får se hvordan de omrokerer akkurat på det der. Det blir jo vær der hele kvelden, Frank, ja. Og kommenterer det, hvis det fortsetter sånn her. Ja, hvis det fortsetter sånn her. Altså, nå får vi også... Martin Mathisen ut som vi har snakket om noen minutter her nu og Dag-Andreas Balto kommer inn og så en fra støtteapparatet til Hønefoss og viser til gjerdedommen stoppeklokka sin det virker som at han har tatt tida på det som skjer, vi har ikke lenger kontroll på hvor mange minutter den her kampen har startet det snakker om 10 minutter I tillegg ja. Så det klart at det alt svekka nu det Mats Frede har vært en av Altas beste spillere og vært et lim der bak I midtforsvaret så Men sånn det. Vi får se hva Solberg har å bidra med. Får han spilt seg litt varm også til det. Nå det viktig at de hjelper ham. Både Andreas Markussen som kaptein og midtstopper kollega må dirigere. Og så må Nordby som spiller høyre back ved siden av også være opps på det som skjer. Vi I gang igjen. Blir det slått en lang ball mot bakrom og så får Hønefoss tak I den men Jørgen Rikardsen lur for tak I den til Balto Balto, hva gjør du? Du slår den via en fot til Hønefoss fot og til innkast for alt på høyde med egen 16 meter Jeg vet ikke om Alexander Solberg vant å spille midtstopper men han, det ser ikke ut som de rockerer om de setter han bare rett inn som midtstopper der att man kunde flytta Jörgen Rickardsen in också men pröva få minst möjlig förflyttning på spelare så han har spelat lite grann för men det är ju mittbanespelaren han har spelat I åren I Adeccoligan. Hønefoss Kevin Larsen väl att slå tillbaka till egen keeper. Det står alltså 1-0 här. Vi har spelat I 81 minuter men att det blir 10 minuter tillägg det är alltså helt säker på också så vi har I vart fall 20 minuter igen att spela I den här matchen. Sega kommer opp på midten, slår I bakrom mot Svein-Ove Thomassen. Svein-Ove Thomassen, klarer du å få til noe, men du kan ta og slå til Rikardsen, så skytes det, og så det redning, og det blir corner for Alta. Nei da, det stanger, det blir utspillet. Han skyter I stanga, det ser ut som han skyter keeper, og det nært 2-0 der. Det en bra angrep av Alta. Hører publikum pip, de mener kanskje at keepen har vært borte I den, men jeg ser at linjedommer, han oppfatter ikke situasjonen, han lar den bare være, og så peker dommen på 5 meter, og så peker også linjedommen på 5 meter, derfor blir det 5 meters utspill. Ballen gikk hvertfall I stang, du ser måten den kommer ut på det, keeper klarer ikke å gi en så bastant retur som det der, så det om noen har vært borte, men det, den situasjonen over, så får vi se, jeg bare får følge ballen, så ser hva han gjør. Svein-Ove Thomassen prøver å presse keepen deres. Må han bare ta foten fatt og springe hjem. Vi har ikke råd å jogge tilbake. Spilles det inn I feltet. Alta har bra kontroll defensivt. Nordby fører den oppover på siden. Så står Nikolaisen har tak I den. Så blir det mye dribbling. Og så blir han felt og får frispark på midtstreken. Ser at Svein-Ove Thomassen har krampetendenser på høyre siden. Han kom seg ikke tilbake I defensiv posisjon, så vi får se om han også kanskje blir byttet etter hvert. Sega har fint mottak. Får han barn med seg. Blir han byttet kraftig. Alta får frispark på 21 meter. Den grej, jeg synes Alta har kommet mer etter det faktisk byttet nu, så har Alta kommet mer med fremover. Ja. Tør å spille ballen og få litt situasjoner. Det klart det lettere det enn at du hele tiden skal må forsvare eget mål og sette ditt eget spill. Vi har en situasjon. Alta har fått frispark litt til venstre fra 21 meter. Håvard Nome står der, Svein-Ove Thomassen står der og Christian Reginiussen står der. Det kommer nok et skudd her nu. Kommer skudd på mål, så det bare å stupe etter på returen. Alta har ikke mye folk inn I 16 meter. De har Svein-Ove Thomassen, for nå det Håvard Nome som skal skyte. Han kommer til å duppe den over mul. Der kommer den, og så via et hode, og den går til corner for Alta fra venstre sida. Det rart å se på, man føler at nå ser det 84 minutter på kampuret, så vet du at... ja, så vet du at det bare 6 minutter igjen, pluss sannsynligvis 10 minutter over tid. Håvard Nome skal ta den kornen. Alta har 5 mann inn I feltet. Der kommer den på bakstolpen over kippen, og så det ikke Sega som når den. Det en Hønefoss-spiller som bare flyr den utover.
Og så prøver Alta Rikardsen seg, men barn blir slått ut til Dag Andreas Balto. Balto kan slå til venstre, det gjør han til Markussen. Markussen kommer til å slå tilbake til egen keeper for å lokke ut Hønefoss. Lukas Jaroszynski langt fra eget mål, slår opp i bakrom mot Nikolaisen. Nikolaisen taper duellen der, og Hønefoss får tak i ball. Hønefoss inn på Alta sin banalder, og så går den seg fri forbi Nome, og så kan de komme et... Ja, de kan komme, de kløner litt til Hønefoss på sin venstre side, og Alta får organisert seg igjen. Dette er en kamp som kan gå til både ekstraomgang og straffespark. Her kommer Alta på et brudd, skal vi se hvordan de klarer det. Skal vi se om Sega. Sega får ballen fra Alexander Solberg i duell med en mann, med to mann. Sega, han er frekt nok til å gjøre noe der. Slås inn i feltet der til Balto. Balto, skyt! Skyt i mål! Balto, skyt i mål! Det er 2-0! Det er Sega som får den! Han slår den til venstre, Sega! Der kommer Balto! Balto får ikke noe godt treff på den, men han skyter den i mål! Og det blir 2-0 til Alta når det gjenstår. Vi har spilt i 85 minutter, men så kommer det lange, lange tillegget. Og så kommer et bytte for Hønefoss. Spill nummer 3 skal ut. Det er Paul-Erik Ulvestad, og spiller nummer 32 skal inn, Ole Petter Berget, som skal komme inn. Alta leder altså 2-0 i denne matchen, og hvor lenge det igjen? Vi har dessverre ikke peiling, på grunn av at det har vært 2 stykker skader, og det vi har spilt altså i 86 minutter der, så må vi regne med hvertfall 10 minutters tillegg, hvertfall 10 minutters tillegg. Ja, det er jo et kjempe, altså det er prestasjon av Sega som klarer å løsrive seg, og ikke minst Dag Andreas Balto som friske bein, orsk å ta løpet opp og sette en utagbart i hjørnet, det er veldig bra, men jeg bare kan si med en gang at denne kampen er ikke avgjort. Hei, der er det Sega som jobber, og det ballen går helt i Clark inn der, kampen er ikke avgjort, Alta leder 2-0, og hadde alt vært normalt nå, Øystein, så hadde det vært 3,5 minutter igjen, da tror jeg vi hadde vunnet den kampen. Ja, det tror jeg altså, men det her er helt åpent igjen, ja. Det er en Hønefoss-skåring nå, så er det, da kommer den kanskje. Og det er akkurat det den gjør. Det er spiller nummer 22, Kenneth Avita Jensen, som får lov å løpe bak alt av sitt forsvar. Demper den til seg selv og setter den forbi Lukas Jaroszynski. Og der var det helt stille igjen i Finnmark. Ja, det er mål etter mål. Det er typisk. Og der sover alt av forsvaret. Og, godt time av løp og bra passning som alt av ikke henger med på. Så denne kampen lever. Det ja, det var det altså. Det kom for fort det målet. Det gikk bare noen få sekunder, så kom det fra 2-0 til 2-1. Og at han får lov å springe så åpenbart på bak Nordby og Solberg der. Ja, det er gjort, det er gjort. Så får vi se. Nesten at Svein Ove får flikka igjen av Sega, men Hønefoss har ball. Slår dem over til venstre. Synes nok at midtbanen til Alta sliter litt akkurat nå. Slår seg inn i feltet der. Blir det dempet, og så kan det komme et skudd fra langt hold. Slås det ut til nummer 32, Ole Petter Berge, som kom inn i sted. Skal vi se om det kommer et innlegg inn i boks. Der kan det komme, og så går den helt inn mot Jaroszynski, som holder den i fast grep. Det er klart, Hønefoss satser. Vi ser at vi har fått en del sjanser som vi ikke har fått i løpet på lange tider. Og det, Hønefoss åpner seg litt opp. Sega får ballen med seg. Tar med seg Nordby. Får den tilbake med en flott vending. Og så går den til Nikolaisen. Svein Ove Thomassen får ballen. Og ja, bruker litt små kjeft på dommeren, som mener at Nikolaisen blir sperret når han skal starte innover i feltet. Og at han blir obstruert. Men han får ikke noe frispark. Ja, det er ingenting. Det er rett av dommeren. Så, nei, det var ikke lenge man fikk ha en 2-0-ledelse, men sånn er det. Mål etter mål, det er ikke unormalt. Det skal være dramatisk i en kamp så, hvor det handler om å komme til fjerde runde. Vi ser ambulansepersonellet og henter han, Mats Fredes. Er like dårlig det. Ja. Der ser vi en kjemperedning av Lukas Jaroszynski. Han ut på 16-meterstreken og bokser den ut i kamp med en Hønefoss-spiller. Og nå pøser Hønefoss-balla inn i feltet. Nok en gang så går den inn til Jaroszynski. Vi passerer 89 minutter nå, alt allerede 2-1, men vi må enda passe på hvor lang tid det blir på tilleggstid. Skal vi se om det kommer noen beskjed. Jeg ser at dommer har sånn mikrofon på seg, og så har fjerde dommer høreapparat i øret. Han har nok fått beskjed, og jeg vil nok tro at det legges til mange, mange minutter her. Kanskje opp imot 10 minutter.
Christian Reginiussen beiner ballen over til Nordby, til motsatt sida, og der det spill nummer 22, Adel Steinsson, som får tak I ballen. Vi skal se nu, nu det fjerde dommeren som kommer ut. Skal vi se om hva han legger til. Det to siffra? Det ti minutter? Det får vi vite om noen få straks her I Finnmarkshall. Rikardsen, venstrebacken. Klarer man å hindre et innlegg der? Jeg tror de ti minutterne vi snakker om, jeg tror det kommer til å bli det 12 minutter I tillegg. 12 minutter I tillegg. 12 minutter I tillegg. Jeg har aldri vært borte I maken så mye, men det nok helt sikkert riktig dømt også. Ja da, det ikke noe å si på det, så det bare å spille. Det har vært minst 12 minutter stopp I spillet. Jeg får alt av en vanvittig overgang. Så kommer Sega, og Sega I tap I duellen. Hadde han fått den til Magnus Nikolaisen der, så hadde Nikolaisen vært alene igjen. Men her det kamp helt I døra. Her ikke nåt avgjort. Og så går ballen til utspill fra Lukas Jaroszynski, Altas keeper. Og vi ser at klokka går videre. Vi har passert 90 minutter og 40 sekunder. Alta leder 2-1. Men det altså 12 minutter I tillegg. 12 minutter. Jeg litt overrasket over hvor store sjanser. Altså det 12 minutter igjen, og Hønefoss tar enorme sjanser. Og det Alta-spilleren får kontroll med den, på den ballen som var der, så hadde vi hatt en Alta-spiller alene med keeperen, så... Men det klart at Hønefoss nødt. De nødt. Jo, men klart det 12 minutter igjen, men de såpass... Ja, vi får se. Dommer Kjensli, han dømmer frispark på midtstreken for Hønefoss. Nu klokka stoppet på tavla der, så vi får bare følge med. Vi har spilt I 1,5 minutter I tillegg, og så kommer det et skudd fra langt hold, og den går helt inn til Alta keeper. Tolv minutter altså I tillegg. Jeg tipper at folk her dirrer av spenning, og så blir det et gult kort til en Hønefoss-spiller for å ha hindret Alta keeper. Og så blir det frispark til Alta på egen 16 meter. Spiller nummer 7 som får det gule kortet, Mikkel Wendelbo, midtbanespiller til Hønefoss. For den som sitter og følger litt med, altså Mats Frede ligger I kroken her på en båre og ambulansepersonellet for andre gang I hallen her og henter spillere med hodeskade, så men det virker som han bevisst, så får satse på det å gå bra med begge spillere. Vi krysser fingre og bein og alt vi har og som kan krysses, både for Hønefoss-spilleren Bugre og Mats Frede Hansen, begge to ut på båret altså. Alta prøver å flikke gjennom på med hell. Det Sega som skårer kampens første mål, men får det ikke til. I stedet for så spiller de igjen med Hønefoss, men spiller nummer 24, Kenneth Vita Jensen, som skårer mål I sted. Han kom seg igjennom nu, men han blir altså avblåst for offside. Vi har passert nu 3 minutter av vår tidsa, over tida. Vi har altså lagt I 12 minutter. Alexander Solberg slår frispark opp imot Sega. Får ikke tak I den Sega, han taper duell. Svein-Ove Thomasen går I duell med Christian Ørn Sigurdsson. Og det går inn til Hønefoss sin keeper, Steve Clark. Hønefoss river og slit, spiller ballen opp på Alta sin, ned mot dørlinja til Alta. Alta jager. Ole Petter Berget slår inn over I midten. Kommer det en passning, dårlig passning. Skal Sega starte på et løp med Christian Ørn Sigurdsson. Sega I duell der, og Ørn Sigurdsson har kontroll. Han har spilt så mange tippeliga-kamper opp gjennom tida at han takler det der. En solid spiller. Jeg imponert over Ørn Sigurdsson. Nå har Hønefoss ballen mye. De ligger under 2-1, må jage skåring. Og så det Markussen som nok en gang gjør en strålende jobb. Sega får ballen. Så slås, ja, vi får et alta innkast 10 meter inn på Hønefoss sin banehalvdel. Der hadde man også en mulighet på en overgang, men det gikk litt skjeis den der. Ja, det får enorme overgangsmuligheter her, så det kan gå begge veien. Det kan være at det kommer en Hønefoss-skåring her nå, og det alta kan faktisk gå opp til 3-1. Kampen lever sånn som en cupkamp skal være. Rikardsen kaster opp langs linja til Balto. Hønefoss vinner ball.
Kommer de på med mye folk her. Skal vi se om de kommer seg gjennom. Alt har følget med Markussen. Spissen av 16 meter får vi et skudd fra spiller nummer 8. Prøver seg innover på tvers av 16 meter. Alt har følget fort med fotene der. Håvard Nome gjør det. Hønefoss må starte på nytt. Inn midt inn på Alta sin banealder. Der kommer innlegg inn i feltet, og så blir det headet ned i bakken, og den sklir av hodet på en Hønefoss-spiller. Den går til utspill fra mål. En stor, stor sjanse til Hønefoss. Ja, det der er... Nei, det... Den er stor! Den er stor! Om du kan tro for en, så kom det to Hønefoss-spillere bak der, og da hadde nesten siden en av dem de andre headet. Så det skal prise oss lykkelig at det var... Han hedda i bakken. At han første mann hedda i bakken der. Lukas Jaroszynski har ball. Vi har spilt snart 5 minutter av de 12 minutterne på overtid. Markussen går opp og hedder ut. Nå er Svein Ove Thomassen såpass sliten at han får ikke til å gå i dueller. Men Kristian Reginusen gjør det til gangs og får frispark 10 meter inn på Alta sin banehalvdel. Oi, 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 det er dramatisk. Det er dramatisk her i Finnmarkshallen på Alta sin ledelse 2-1. Jeg ser at Espen Jonsen gjør seg klar. Ny Sør-Varanger gutt som kan komme inn på slutten her og stjæle kanskje litt show. Sega går opp og vinner duell. Har ballen ned mot kornerflagget. Får Alta folk inn i feltet. Blir han skudd over sidelinja, og Alta får innkast sånn 4-5 meter fra Hønefoss sitt høyre kornerflagg. Svein Ove Thomassen kan kaste. Sega har fått tak i ball. Alta er ned på Hønefoss sitt kornerflagg, og Alta får nytt kast. Tid å jobbe for Alta nå, så alle de situasjonene der, det skal man ta imot med... Snart med 6 minutter. Snart 6 minutter av 12 på overtid. Alta har ballen. Sega blir dyttet, og så slås det i en Alta-spiller, og ballen triller inn til Steve Clark, og det er Hønefoss sin keeper det. Se at Sega også begynner å bli sliten. Han kaster til venstrebacken sin, nummer 22, Arnor Svein Adelsteinsson. Og Hønefoss inn på Alta sin banehalvdel. Vi ser at Alta begynner å få litt slitne bein. I en Alta-arm, og det blir frispark for Hønefoss. 12-13 meter inn på Alta sin banehalvdel. Øystein Ersson, hva skal vi si til det her? Nei, det lever. Det er ingenting avgjort her. Det kan... ja, frisparket her, det kan, alt kan skje. De er store og tunge i feltet, så... Det frisparket blir slått inn i feltet. Der på første stolpe. Og der er det Nordby som får den utover. Og så blir den slått på bakstolpen. Og der gjør den det. Og så blir det, ja, det blir en knæing på et Hønefoss knæ. Og rett i klypene på Lukas Jaroszynski. Oi, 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 oi. Espen Jonsen skal inn. Vi har spilt altså i 6, snart 7 minutter av 12 minutters tilleggstid. Vi ser at Espen Jonsen gjør seg klar. Nok en gang så er det Hønefoss som har ballkontroll. Alta må slappe seg litt ned. Vi ser at Svein Ove Thomassen får beskjed om å slappe seg litt ned. Sega får beskjed om å komme litt ut mot venstre. Og så kommer innlegget inn i målgården. Og så blir det Hedda utover. Og så blir det Nordby som bare beinene utover. Og det er klart at Hønefoss har lagt et voldsomt press på Alta. Ja, det er normalt i en fasen av kampen her. Så er det pumpe de mot ballen. Hver gang på ballen så slår de langt opp. Og det er helt normalt. De må ha mål. Så her er det bare å prøve å stå imot så godt man kan. Kristian Reginusen går opp og Hedde. Hønefoss har masse folk inn på Alta sin 16 meter. Kristian jobber frenetisk i kamp med Kevin Larsen. Kommer det innlegg foran mål der, så går det Lukas Jaroszynski, og så får han en mann. Det er Kristian Ørn-Sigurdsson, muskelbunten, som starter rett inn i Lukas Jaroszynski sin kropp, og Alta får frispark. Ja, det, han skal akkurat ta sats og gå opp, så er Ørn-Sigurdsson og springer i han. Så Espen Jonsen skal inn for Svein-Ove Thomassen. Ja. Vi har spilt nå i 9 minutter av tilleggstiden på 12. Øystein Ersson, vi er 3 minutter unna, pluss litt til.
Ja, det kommer jo, det jeg tenker ikke på det nå. Jeg tenker veldig på det. Alt allerede 2-1 når Espen Jonsen kommer inn. Han kommer fra 3. divisjon og kommer inn i denne kampen mot tippeligalaget Hønefoss. Kanskje får han ta del i det som kan bli en seier, men vi avventer fortsatt noe som helst som heter jubel her. Vi avventer litt. Folk dirrer av spenning. Dirrer av spenning. 3 minutter igjen, sånn cirka. Hønefoss har innkast på høyde med egen 16 meter. Kaster kort. Slår oppover. Kevin Larsen slår på tvers. In i mitt cirkel. In på Alta sin banehalvdel. Alta jobber godt bakover. Sega klarer ikke, men alle andre jobber godt bakover. Jørgen Rikardsen, hva gjør du? Du tar og lar den gå utover. Og vi ser jo mannen som kom inn som innbytter, Ole Petter Berge. Han klarer ikke å springe. I stedet for så er det midtstopper han Sigurdsson. Ja, Christian Ørn Sigurdsson. Christian Ørn Sigurdsson som prøver å nå den. Nei, han orker den han heller. Og jeg vil tro at vi er kommet... Ja, det 2 minutter igjen av tilleggstida. Alta får innkast på Hønefoss sin banehalvdel. Ja, Sega, som jeg sa, han vant mye dueller i første omgang. I begynnelsen av første omgang tapte mange det etter det og har begynt å vinne hodøl igjen. Og det stusser dem i bakrom sånn at vi slipper å få de der rett i bak igjen. Men det... Hønefoss får frispark. Andreas Markussen lar bare ballen gå. Og så er det Hønefoss leder som er ute på Alta sin banehalvdel, og så beiner ballen tilbake derfor han får tatt frisparket kjapt. Sega får beskjed om å starte tilbake. Vi har spilt 11 minutter snart av 12 minutters tilleggstid. Nå kan Hønefoss slå inn i feltet. Det gjør de der. Og så heddes det utover. Og så kommer Magnus Nikolaisen, har ballen. Du kan slå den til Sega, du kan slå den, det er offside. Det er for sent, Sega må ikke gå i offside der. Og Nikolaisen presser ut mot siden der. I stedet for så slår du en ball, Sega er 2 meter offside. Og Hønefoss får starte på nytt igjen. 11 minutter av overtida. Alta vinner inn i midten. Bein opp i lufta. Nordby beiner den inn på deres banehalvdel. 11 minutter av tilleggstida, snart 12 minutter. Inn i Alta sin 16 meter igjen. Jørgen Rikardsen, hva som skjer der? Beiner den vekk til Espen Jonsen. Espen Jonsen, hva gjør du? Før ut mot sida. Fin teknisk. Du kan slå andre sida. Det prøver du der, men du når ikke den. Oi, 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 oi. Alta leder 2-1. Vi har spilt 12 minutter på tilleggstida. Helles det inn i feltet. Og så skyter de, og de skyter godt, men Lukas Jaroszynski er bedre. Og det er bare sekunder igjen av denne kampen her. Sekunder igjen, der er 12 minutter passert av tilleggstida. La meg tippe at det er noen sekunder igjen. Langt, langt, langt utspill. Der er Alta Vibe i 4. runde i cupen 2013. Hønefoss ble plukket i bitta der, og... Alta altså i 4. runde. Det betyr 100-150.000 kroner ekstra. Øystein Ersholm, nå har vi opplevd det her også. Ja, det er helt strålende. Guttene leverer igjen, har levert en fantastisk sesonginledning og topper dem å slå Hønefoss. Da det målet kom til Hønefoss der på 2-1, og det var så lenge igjen, så da mistet jeg litt trua, men... Gjør en fantastisk jobb. Står sammen som et lag og klarer å forsvare seg mot et tippeligalag når de trøkker på som mest. Det er veldig bra. Vi skal få Leif Gunnar Speru hit opp. Han er trener til Hønefoss. Jeg ser at han står ut på banen. Han var på tur å komme hit, men han velger å snu og gå tilbake igjen. Han må sannsynligvis slå noen på skuldra. Og jeg ser her at Lukas Jaroszynski blir jo tatt godt hånd om av treneren. Og spiller han til Hønefoss, de er ute og takker. Skal vi se også om vi får noen hit opp for å si noen velvalgte ord. Dette sitter han kommer dit, men jeg ser at han går og prater med en annen Hønefoss-leder der, Øystein. Ja, det er klart de er skuffa, det har den lov til å være også. De er spillemessig, så synes jeg jo Hønefoss over hele kampen er hakkevasse. De sliter med å skape sjanser, synes jeg, og det... Så det er klart de er skuffede. Cupen betyr mye for, ikke bare for oss, det betyr like mye for tippeligalag. Vi hører jo jubelen i bakgrunnen, og der kommer også Leif Gunnar Smedu og skal høre hva Hønefoss sin trener sier om denne kampen. Og Leif Gunnar Smedu, det ble 2-1-tap i Alta. Hva tenker du om det? Nei, jeg tenker at
Det är kjipt att rygga ut av cupen samtidigt det man har flest chanser de får flest mål det är en tuff kamp med miste ändå en spelare undervis som ja. Är nere på man mister en I hver kamp omtrent så men allt är gode det är ett lag som har imponerat när man sitter men visste det kom att bli tufft och man får en tuff start man släpper in ett väldigt tidigt mål och alldeles efter ett minut var det en chock för dere att uppleva att det är ett minut och 3-4 sekunder nej det kanske jag hade fyrt upp gutterna när de var klara de var lite för klara de lagt ett frispark ganska tidigt och det skapade de på en dödboll Och så efter det så är det tätt och jämnt en tuff kamp och man hade chanser nog men klarar sig skor. Nej, de skapar mycket mot slutet. De har någon stora chanser. Men det gick upp till 2-0 när det var någon minut igen. Så berger de så spänningar I kampen och skor 2-1 omedelbart. Vad tänkte du då? Nej, jag tänkte att det fortsatt gjenstod en del av jobben men då hade jag ju hopp om att man skulle klara få en till och med som du säger väldigt nära flera gånger. Ja. Kan nu. Då fick Kevin ute nu med skada. Nu gläder man oss att få folk klara igen efter ferien. Vi ska komma väldigt starkt tillbaka med att en tuff vår och jag hoppas det går bra med Kevin. Det såg inte så bra ut så. Nej, det gjorde inte det. Dessvärre. Och så Alta får en snygg skada där det var ingen god dag. Nej, det var en pen kamp men likaväl en det blev så. Ja. Okej, okay, Leif Gunnar, vi önskar dere I hvert fall lykke til videre I serien, tack, så takker vi for det. Takk for det. Vi skal få Øystein tilbake, unge Ersjeholm, som skal få komme hit, og så kan vi snakke litt med Rune Repvik etter hvert, og vi ser jo at jubelscenen står her nede. Vi får Rune Repvik hit opp, og så ser vi også det at han får en god klem fra fjorårets trener Rune Berger. Aj, Øystein. Snart får vi han. Jag är svett. Men det här är en kamp som kostar. Vi är uten midtstopper att I kampen nu så vi det ska lite skor I glädjen och de två skadorna syns jag den jag känner ändå på mig att den var ja. Det var ont men aktivt glädje säger ni det och slå ett tipplivalag det kan man gör det vart år. Vi gör det så sjön vart år. Ja, folk är in på banan här nu och gratulerar allt och vi får alltså Rune Repvik in hit och Jag vet inte Rune Repvik om han har fått så mycket klämma I Alta för någonsin. Gratulerar med en strålande seger mot Tippeligalaget Hønefoss. 2-1, kan du säga? Nej, det är helt fantastiskt. Det är nästan inte stämmer igen. Men det är inte vi heller. Nej, det är en fantastisk kamp från vår sida. Starten av första gången så synes jag faktiskt vi är mycket bättre än dem. Och tör att spela fotboll, det är en fantastisk prestation som görs idag. Och så är en del situationer som gör att det blir mycket tilläggstid. Och då är det väldigt fort sånt att... Man kan bli och bli nervös och allt möjligt men man står och löper ut så det är helt fantastiskt det som sker. Han kommer Dag Andreas Balto kommer in och så klinar han den I hjörnet. Det ser ut som han träffar ordentligt en gång 2-0. Men så skor den lika efterpå. Då håller vi att dö. Vad håller du att göra? Nej, det var lite kjedeligt. Jag skulle gärna önska vi klart att stå lite mot och kanske vara lite smartare rätt den skåringen så hade sannsynligtvis bäcka ut till 2-0 här men vi lever av såna här fotbollskamper. Det är ett nytt historiskt ögonblick så det är fantastiskt. Kan du säga till Mats Frede sin skada för att den var inte god. Först är det dem som får Bugré ut med skada, med hodeskada och så får vad som sker med Mats Frede där? Nej, det ser ut som att Lukas kommer ut och den får en kollision. Mats Frede är väl inte uppmärksam på att han kommer heller så jag vet inte vad som har skett här nu så du vet inte om han kanske har fått en hjärnrystelse. I så tillfälle så mister du nog en tredje försvarsspelare till nästa kamp. Ja, vi får se hur tillståndet är för vi konkluderar med något men visst det är tillfälle så hanterar vi det också. Rune Berger han var där nere och gav en solid klämmis. Jag tänkte att du arvar hans jobb. Ja, du har tagit vare på den och väl så det. Jag har Rune varit med mig hela vägen men så har varit I allt IF och har lärt otroligt mycket av han och han ska mycket äran för att jag utvecklar mig som tränare och att resultatet här är absolut en del av hans jobb också. Tack så du har Rune Repvik. Vi önskar dig lycka till. Då ska vi få Øystein Ersjeholm hit in så ska vi bara få avsluta den här sändningen. Ersjeholm, hvis du kan komma hit in så ska vi få höra vad du säger. Jag ser att du pratar nu med en fysioterapeut Oddvar Uglebakken. Jag regner med att du kommer efter vart hit och kan si vad du får veta. Alta vant alltså 2-1 över Hønefoss I tredje runde I Norgescupen så ska vi få sista information Øystein Ersjeholm du snackar med fysioterapeut Oddvar Uglebakken. Vad säger han?
Ja, han, Mats Frede, det är ett han får han blir truffet i sida på ansikt och pratar lite tull och det är typisk hjärnrystelse. Han är ute en period. Han sa det var mer allvarligt med Hønefoss-spillen utan att jag fick fick någon som väldigt mycket mer. Så vi det är lite skår i den här fotbolldagen här syns jag i situationer där det är som gammal spelare så jag vet det där det sätter en stök i alla sammen. Ja. Det är sådana situationer och du ser ytterst sällan och så får vi två av dem i samma kamp så det ja. Men sportsligt så är helt fantastiskt. Alltså allt har spilt nu. De har spilt 10 kamper och där innebefattar Strömmen borte och Hønefoss hemma. Man har vunnit alla kamper. Man är i fjärde runda, ja. Man är i fjärde runda i cupen. Så det är bara att ta sig hatten. Och jag tror också Godse 2 nu hemma. Solberg kommer in och ser ut som en stopper i mina ögon så det är klart man må rockera lite och sån är det i fotboll men vi lever av resultatet i cupen. Resultatet när det blir seger så tjänar man 100-150 000 kronor. Det har allt akkurat gjort. Tack så du har Øystein Ersson. Frank Halvorsen säger också ha det. Vi hörs igen vid senare anledningar.